Hallå? Hej Gulla, det är Gulla. Ja. Vuore i ditt pohkaide. Ja puhudes pohtin teikka. Tämä on min seminaari. Tappele tulkon rustikat, kun mun kuipaan hommat saamikieltä. Ja nohta kanni he vedj tappe tulkon rustikalla. Mulla misle Silja sombigi tulko, ja tällä nummer kohtitsisko kullo. Ta tulkon ta nifkui tappe. Ja läht striimi juvo, nohta tan sahta tjohka he gähtsi näts. Tjovo milde. Joo, tällä min vuostas sami ahpeji firmaga täivä lämmi. Millä täällä toiman jagi ja millä hokta stiura. Gärte palkan ja missä lohkan kohtas, että min challin kotti malhana bongu. Mulla on stiurasta, millä mulla on ingranne köp, stiura joli hätse, jälle da stiura lahtu, Jan-Olle Hermansen. Mulla on Ester Jonsson, Kirkko Njarkas, Unni Amundsen ja Mona Fjellheim. Ja kielevel, tämä oli muista, kun ei itselle tappe. Mahtu vähän sahtan, kun pohti teikka. Onne. Joo, teemi bara bitch johtui ja teemi pouden Jan-Henri Keskidalu pohtit. Tollestit anhis saartni mikkiä. Tämän firmaaga, kun Susanne lämmäs huitehallas rolla just tämän firmaaga alkäämis. Nohte mirteuske hui kiihtävät, kun Jan-Henri pahta rahpat. Ja Jan-Henri legi muu vuots pedagogiikka ahpäitsi. Ja minä jatkan tätä tuu ansuudan, että minä appe sikki monella mun kollegat pääsi tälle toimimin ahpäitsi ammaha. Tuolle huidehallas olmus, sikki tämän alkaimidan saami ahpäitsi ahpuja. Ja meillä laitesti viidasaput, nohte ollu kiihtuu, Janne. Näkö puolelle? Nähtä kiihtuen grann. Tämä mun ja hui ofti jahti kuulat jakka chapa saanit. Kun behävi pohkaja sihki rikkimat laptoppe ja tiima laptop tämän olla aikaisessa maailmi paddikeetis juoppumen. No, mait takkar elähat onmus sahta tikki muistelit na arret illis. Tämä on maddiikas sai kun mummannen elähki. Kihtan vuos pohkai. Ja seminaari lagi edjilvus erinomaisesti. Kun mun jattaan sihki ruohtamusa, mutta maittai advu rahpat taan saami wahpedji vaaras tehalas kamnadiami. Tämä on jo njällilogi kohta jäki farkkaa. Mannan, tämän reis, kun mun aalikin saamikielä ahpehedjin vuodoskuuli. Ja tällä nuorra eska alki ahpehedjin. Tällä manna nuoleka vuostas luhkai kolma päivä mannil ko letjan alekan parukui. Ja kehteli toppe purmuslaagimel. Laakilit saamikel ohpausaan. Tämä oftsin tohtsuoli kuhtaluki ja kaftsi, tjauftja. Tämä on noppi jahki. Kun opanessakin leidan olla ordnega mieltä laakiduvon saamikielä alku ohpaus ja taarukil ohpaus noppin kielä. Alku ohpaus sille tälle pohtikohtan
Lasse ja Mahte kirjeraitu. Tai jo maanusta, mutta mun jahkan Lasse ja Mahte kirjeraitulle painan manka pulva otna saamikielä oahpedji maittai koit. Tavi saamikielessä. Tähti olisi tällaista rahkalui. No, että ne voi kertomus tihti, että muuta manis kuulla jahki saattaa, että lähkö kirji kierräkään. No, just det päälle i täytyy ollut reudan tällä alui kertomus. Ja färte vuodetti, että ohtko ehto ohponeuvotta mun tiedon maittaa notnaa tili virraa. Tarvikin ohpoifas, tai rahkaduvan takkar ohpo annas tjokkaldat, manammalei Liise och Ola. Tiellä ei nuppimi vahdalei painan, koit muhtin reje. Opna sihke vanemit ja maittai ohpahedjit. Toppe mailei ohpahedji pakalus. Tältä jos ilähnu aalehkii puhtastahtit, ei aikki otnaa tiliin. Mutta tällä mun anke hui meillä kiittäväs ja kerttuus juopu mitä al tahpua. Että saamikin ohpehedj halka hiet sohtsparko firmalakaan. Man bokte saht vehkalakaan. Di outtiit ejet fagalet chat chautin tihti fagalet starpuit. Naatilis, numu maittai tällä kommunaalikin parikka ohpehedjiin. Ohpehedjiin skelpollisvuohtella kuoptaas assi, joksa hän vuodet ohpan pohtosit saamiskuulla. Ohpehedji faagalas mahtu, suu kelpollisvuotta vuohkasi lahtsit, ohpama ja puoli ohpama. Ja hutkaivuohta kaunat, puudit, choutasit, koansodda tarpuu. Tällä vissa vuodda assin aina otnikin. Ja tällä vuodda assi tei assi kaskas, että muht olla suhtit puori ja en puodet skola. Tiehpäällis tehdä saat. Ei ole riutan. Tällä teko vuodda arvut. Pedagogiskt sparkus. Där lähti gå pistäväs pielit professiona oudanjamis. Tatike, saami skola manka taafus där sakkari utan. Taada okta assi me koit läre utan. Servolaga ja skola digitaliseren. Tällä sihke auhkin ja paltonassa saamikielä ohpohussi, numu monta touta. Auhkin det, just rahpa veilasvuoda ohpahedjiä ja ohpia, oudanahtit edjätset. Just choutassa rahkaduvi nu, ahte kaunit sihke reittut, ja choutassa mä fallu juuri nu, että sahtaa optidit ohpan pohtasit. Tän hoppi pelli, tän häät palttonas pelli. Tän tihti ko mi tiehti hat digitaliseren maittai lea globala tahpaus. Mai mi ät sahte sturet. Den tuohken läht stora ruhta faamut. Han ektoi saamikilla tarppu hei orodam nopera tealakit. Och tästä tuu tilli, tuu parko seis ohpehedjin. Mohla tuu ohpi digitala tilli. Vaidja betko vi tei resursseja
ja den vähki maitti tarpasepet alltid i saamiskolan. Mun dokten den arsin, den dit gå. Mun oikeudan. Ja mun mielestä nu att tällä skola eikala ja skola ei se valtit. Oftast vastus det att bokti takar velasvuoda saamikele ohpus. Detta mot aivon att juskalekaan nakodit hokset keltulas parkodili ja aaseit puori oudaneemi saamikele ohpuhussi. Effekte falla det reittui nu att saamikele ohpuhus i Vaasala. Där hållo velasvuoda teos att sahte fallu ju just digitala reittu det säger saamikele ohpuhusas. Ouda märkihti det går att jorkalubun rohkala ja det flipped classroom modell. Koit kaskadaasireis, kalkasi sahti fallut. Tämä riudalyhtsi taapales rohkalan ja parkomalle. Tästä lasihyhtsi veilasvuoda niehtaa kievohit Torjan ohpussi. Ja tässä soihtasi vankkataafus, mankkaseis tjautit hastelu sai saamikele ohpusas. Tekkar tjoudas saht shaddat afgalat, jos ohphedji halses besset. Utka digitala ohpan kaldui, parek houftas rahkadit ja jus tilallisvuotta tahkadan veijolatjan. Maittai juohki. No, mun kaksin varan fakka lohpait. Mutta on miettä täällä firma modella. Mä saa mi tehdi lehpät hauhkin. Mun aina teko vuoktieskuulikkelekan piedi firmaat toimimasta. Nuppi tällä firmalla mikä Tjuobulahti heisevalti politiikka tjada hemi. Tässä oli nu on faama struktuurat. Ja nobbi fast där professionerna alltid det mi tjodkilo vastajetin fagales palkkuupukt. Saava hahti teosahte tekkar pielit vehkalaga parekit. Mutta professionerna firmalaga tarpuu tjodkila fagatarpus ja osevaldit perustunut. Wenger, det totki, laudamerkki challan community of practice birra. Tässä neljä suomielas okti kullivas oasi sosiaala ohpa madusas. Namalassi tällä community det servus ipmadus. Massa osevaldissa kullivasvuota. Tästä puhuu learning as belonging. Ohpan det servustella ja ohpan det kullivasvuota. Tämä nobbi pielli identiteetä. Ohpan tässä joka era och en ohpan ja praxis är gjord. Det kolmat, det ripmadus, ohpan, det vasius. Det är kalksi takkar firma kähtjelit ollasuutit. No, takkar on his sahkavuudestin sahtetta, en muistelit mun kihtään fas lagiedjit ja saavan tekijä. Puoli parko moktaka ja puurit parko tilalasukura. Kiitos.
Joo, Jan Henri. Hui ollu kihtu. Ja ille mun maasen tuu potko. Halhinu mielenkiintois kullahtuu. Saakas tämän äänenamatsisten pedagogiikka pääli. Mutta mun saavammi sahtuu koske äärauktuolin afkastalet. Nyt hui tehallas ja sama. Joo, täällä on skärkstunja. Ailuhatja kalentar. Ja ollu kiihtuvas. No, kiihto. Joo, mi bära jaskit. Missä lakar laugaldalla maraton. Hui ollu ton programmas anhi saikkis. Mä kun jolle päässä mutskertal täivä, että millä kähtsälan pahki tohkon ollu kun veilas. Na. Min seminaara faadda läge mosahta sahti mi outsparkku pokte outtidi saami ahpusa. Mutta min ahpage tehalamus paraku te min tehalamus olomot. Tan min ahpit igonu. Ja just det noktuasti mi lähke Boden ofta ahpi jatkaskolas muistelit. Su pääli tan det var så hos han sami ahpusas. No lägger både Oda Svensson bara. Ja, songaljes muistella kisonle. Joo. Poridit. Mun ammalle Oda Svensson. Ja mun le Gavsen upplåt jag Boris. Ja mun on jatkaskoula Rumsas. Mun olen tahpe kun muistelit ohpit saamikielä pirra. Okta ohpi oivellit. Mitt navn er Oda Svensson. Jeg går siste året på videregående i Tromsø, og jeg er 18 år. Jeg er her for å fortelle dere litt om hvordan det er å lære samisk i den norske skolen i dag, fra en elevs synspunkt. Vi kan jo starte med å spørre oss selv, hva betyr egentlig språket? For mange er det et språk som har gått tapt gjennom generasjoner. Hvordan er det egentlig å ta igjen det tapte? Og hvordan kan man tilrettelegge det her på best mulig måte? Jeg har nå fått samiskundervisning i 10 år. Og hvordan jeg etter 10 år ikke kan språket, synes jeg er litt rart. Egentlig er det jo veldig rart. Det må jo være noe i systemet som ikke helt fungerer. Og det er deres, og det er snart vår tur til å finne ut hva, og hva vi kan gjøre med det. Det er godt kjent at språk læres gjennom praksis. Du kan pugge grammatikk og ord i svart og hvitt, men på den måten kan du aldri lære språket i farger. Mange elever snakker også bare samisk i de få skoletimene de har. Mange har også ingen mulighet for å få hjem til hjemmelekse hjemme, nettopp fordi språket er tapt. De har ingen til å hjelpe dem, og språket ligger på deres skuldre å ta tilbake. Jeg tror mange samiske elever kommer til et visst punkt, der de ligger på en kneik, som de ikke kommer over. De står alltid på det samme punktet og kommer seg ikke videre. Jeg tror at dette er nok en grunn til at flere hopper av samiskundervisningen og kanskje gir språket opp litt. Og da kommer man jo til spørsmålet, hva kan man egentlig gjøre? Hvis svaret ligger i å få brukt språket. Da får hvis du skal bruke språket, så må du ha en arena for å ta i bruk all den kunnskapen du har suttet og lært på skolebenken. Det samiske trenger en større posisjon i hverdagen. Det samiske må bli mer synlig, slik at det er lettere tilgjengelig for dem som ikke har andre ressurser som en samiskspråklig familie, eller et lokalsamfunn som fungerer på samisk, der kassedamer på Coop spør ha litt akkabosse. Faget og språket trenger flere arenaer der det samiske blir satt i fokus og tatt i bruk. Men det er jo ikke alt man kan fikse på et blunk, uansett hvor mye penger man får bevilget. Nå er tida for å se på det vi kan gjøre, og se til de områdene der det er mulig å gjøre en endring. På min skole har vi noe som heter Erketskola, og det har vi en gang i måneden etter skoletid.
der alle samiskklassene samles, uavhengig av hvordan grad, første, andre språk, tredje språk. Der tar vi i bruk språket, og der får vi snakka. Og da språket tas i bruk gjennom slike arenaer, det er det som er viktig. Det er der språket kan fastdrive seg på, der elevene kan komme seg over den kneiken jeg snakket om i stad. Det er det som er viktig. Og dette er jo bare ett eksempel på hvordan det samiske kan tas mer muntlig i bruk. Men vi trenger flere. Så er det også en ting å tenke på at følelsen for språket er enda veldig øm. Tapet av språket svir fortsatt. Det samiske språket er helt klart en stor del av en samisk identitet. Og uten språket kan man ofte føle seg mindreverdig som same. Tenker dere hvor godt det ville vært for et hjem å få en tilbakemelding? Ikke bare gode tilbakemeldinger, men også tilbakemeldinger om framgang og at eleven virkelig tar nytte av å lære språket. Det samiske språket er jo et mye mer følsomt fag enn for eksempel matte. Og det er derfor det er enda mer betydningsfullt med de her tilbakemeldingene. For det er ikke bare ferdighetene som styrkes, det er også identiteten. Jeg oppfordrer derfor dere til å gi oftere positiv tilbakemelding. Ikke bare til eleven, men også til hjemmet. Jeg anser meg selv som heldig. Jeg har en familie som ønsker å lære språket med meg, som oppmuntrer meg. I tillegg har jeg i det siste fått flere arenaer der jeg kan føle meg trygg som same og bruke språket mer. Men ikke alle er like heldige, og det er de vi må tenke på. Mun rahkisan hupmat mu vaip mu kiela. Itu. Og så lurer jeg bare på om det er noen som har noen spørsmål. Må detaljer dere lurer på. Jeg har for eksempel hatt 9 forskjellige lærere. Det kan jo kanskje være til nytte. Nei, ok. Takk for meg. Det er vel mange av skjern. Ja. Jeg har ikke kalendere. Fint da. Jeg har nattmett. Jeg beiti. Lohkan gåta. Beiti, men jeg har kvartst oppe på skoles. Uudama har ikke samma skänka. Ailo har ikke kalendere. Jeg lohkan gåta te beiti, men jeg har kvartst oppe på skoles. No här är ahpi höjna. Tappele samigella. Ahpus. Ja. Hui ollut gihtu uuda. Kopot. No, Mikael bära jatkit. Uuda kalkalla meldein jaufkoparkku i manjellohte. Sånn det skal ahpi jätna min oktoårestal. Vi bära jatki fida sapt. Tällä pohtan tahte watchwordu. Tätä min asuhusait logaldalla mitä. Ja watchasus läge samediggi. Kari Skoglund Sara. Ja, kun ei ole saamediggi bahti, men det mun halien kiihtit. Saamediggi on Darja kauts, mä mil hodjun ahti, mi pääs laagidihtaan seminaara, pisli ikti kurse, mä hantson bidu alle retoriikka birra. No mil hoi kiihtivat, kun mi hodj Darjaga ja mil passan johtui. No, te läge borre, Kari. Ollu kiihtu. Mun on läjä Kari Skoglund Sara ja Erknes Hansa Kari, no mä saamme kielitaattus ja mun on alle oota saametikki sinne, kun jakkipäille parakan. Tän on uutella kolmolle hei skublas parakan. Saamikil skublas. Niin kun rahpari hofta ei PowerPointa vielä uuta kun. Så. Joo. No, tässä on fadda oftspara, kun mun ei kun vähän pitää houta, mutta
mai saametikki parka saamekil ahpi ekitys. Tätä on mai ääre hierade lahkareuta teemme parka. Tällaisen kässämannustan ja tällaisen tievostjahkin saametekkis assin makkar Mo saametikki aina täällä lahki. Ja ääre hieralla valtan outen tuonne, että kalik loji ahpilla huutopaatsu saamekilli juoppuussa. Tällä hui vähtis, olko me saame koulujen tämän luovu olla. Ja alta raatsa hyrmusi huuto, kun tohtoin tuo kaamne loji ahpilla, kun sahta saamekilli juoppuussa. No te tiedä oktama ja saametikillä arvolla nähtä tien luovu eri vältistä ja kähpuit. Nuppiletaan nähtä kähtsä lohkarais. Te on juhpihtoin tuo väljät, iätsä aika, kun saamikielä vahvat vai ei. Ja tuonne mai saametikko äivitis tuonne sähte ja rektätön tuo ahpiekty, että tohkalik sähti hetnikielä eri väljät. Tuonne on saahkadoppe departemangan tempiirro ja vähän ilmastettu monen den sahta saametikkiarve, kun outa taarukielhän ka sahti väljäheeri. Mutta he sahti taarukielä väljä taajavahpi. Tiellä miipuotis tohti, että kun taarukielä sahti väljä saarukevahpi heeri, tai sahti saamevahpikin väljä saamikielä heeri. Jälleen mai arvolan tänne, että puhkaita poikvuoda adju saamikielahpun. Täällä oppuslausta on lahka, että uskallikla saame tuojasta. On sahti tuo saametikki, tuo mantalli challo. Te ovat saamikielahpuissa, mutta tänään saametikki arvolan, että kallik puhahpikki häälit, oli kadju saamikielä. Perus kähtävään tuojasta. Jälleen mai oppuslaa kuekta koulema, tai vuotoskoula ja koulema njälja juotkskoula, tuo faakahtan tuon aamuhuvun. Makkar faakah kaliklasskoula. Se toppi illa saamikielä. Ja tohti paragraften vuotoskoula lauas. Toh vaihkuihtan tuo privatskoula lauaita maittain. Tai se mai friskoule tällokit. Että kun tiehi tjöitsö toppi tien kuudekalus. Te ilahtain tuo privatskoulan käännäs vuotta saamikielä. Addi tuon vahpit. Oppuissa saamikielessä. Ja maittaa tänne ahponeuvoi pirra. Tämä ei ole vuotoskoululla olisi ahponeuvoi. Saamikieli oli ahponeuvoi tuo uktuvat. Oda tarkille ja tänne taikiri puukmalta. On te mielessä saamikieli. Taas oli oktanas pähti tuo kiitti, mutta saamikielellä pirra ei halua tässä mihkin. Kuossa tasakalikin kiitti. Siellä on uudet raportteja, mutta on saametikillä tinkun raportteja. Erinomais vappuissa piirre ja oppe muisteluvut annahtelu. Hui vähtis olkopäälle saamekuoplujen tuo. Ei saame maanai iskatan tuo tämän saami kielä vuodul, saami kulttuura vuodul. No tätä PP-kontuuria mulla miehtänyt, kun tämä on niitä tsehpuahtanut ja ei tehdä tuo. Tämän saamemainen tuo lauht on johtasla faagalle svattisvuotta voi laudahtasla otella saamikielä manna. Ja maangi musta mai oppen lahkareutuma saada volantilla tämän pierdäjähtsu. Ja hui ollu siinä kaittusuoppus ja vaitelusvuotten tuo saametiikkäi. Teina illa lahtsun puedetilli muhtimalla topee. Bibliotekstjohka, kun solmu väärtsollu muhtimalla tekkär raavaskoulasysteemasta oppe väärtsollu. Tai niillä vähkiin toki erinomaisesti unnaratsoina, että en tihtur hommais johtujaatsun. Siellä on pieli, mai mihääli, että on pierdäikehtsu, kun fylkamainen pierdäikehtsu vältä. Saametikkilää meiltä, kun rahkanis kohti pierdäikehtsu. No, ja kaikki suoppuistas lämmösen rahoitan tuo lämmösen parkujaukkuun joudus, ilsoittain ofta ei vil vuotta muutakaan, kun tuolla vähän pissanan. Millä mä kähtsän, mutta ruuhtaan on pirra, muu ruudai otstan saame
tai saamiskoulaita tällä kuektilavan nuorna tappe Finnmark kun se ei saamikouluina era on siellä fasten kekto polkupelti tai vähän ärlaan ollut. Nyt tiedän kiehtoa muuten puolet. On virkellä softsporukudella kessillä tai mannan käsellä pitää jaukkuruosta Suoma ja Norka. Departemanga taas saamme teki välis loktoolmus siellä Norkasla utdanningsdirektorat solmus siellä kaikki kähtstä ahponeuvojen tu maas läht. Saamikilli tämän kolmadelta. Siellä saatte jo vuonna järjeltä på skoleita, på saamskoleita, makkaa dilli oppilaskolaan ja muhtimalla fastien ja vielä fasella fastien. Siellä on muita tuosta saami parlamentaarillis räddi. Tuossa lämmösen alle jask tai manjumsaikin, että lämmösen skolassa sitten ohtavasta. Mutta tällä maita konsultationen saamitekkissä konsultationen vahtodepartementin kuktijaalis. Ja toppe valtui tähässimme mun tällä naamahin maan lahkai maimi jalkapaarakoten. Ja täällä Vahtibergillä Tällä kallikalla hoppalasuossi röytätu tänne Ahplanassa. No tällä saamitenkillä kannaren departementin oppusdirektoraten manlahkai. Saami perustummi kalliket vuhtivalta tien asses. Täällä hoppalasuossilla oftebälle kote pohti makkaronmus. Olko mikä alkoi tällä vähän tekee unnar. Talustan den saamikulttuuri saamikielapista ja ilmeisesti ämpö. Tätä meidän kuullataan tuon alkaa siellä oppilasvuosilla kuin saamikieli. Vaikka alkaa tohko tänne ohtella oksas taru ja saamikieli. Ja tällä huivuavassa just tätä asua, tämä tiikellä ja tällekin tapahtuu, aivilipukti tietysti. No, siellä Ahplana parkputan lehti opti hän huijollukulla, mutta tällainen störetikkoppustietä hos kuekteloistoppelaa tai juotskoula plaanatten tuetju pajutalokta kohtsuvis maalle faag. Oot kuusisatta. Mun näkysin tuossa. No, kun vaikka hei. No, tahla reutu, tuo kallik reutetu, mutta kun Pilven direktorat spuhtan tuo ohtson. Tässä että kosta parukualle källik nyt tätä hiljattalle tai vois ilfos plaanasten kalparkut. No ei ole ahponeuvo, älä saamme teikki oota ahponeuvo plaana rahtaan tai kauno. Tai tämän kauno piti läppe, saamme teikki roftusiltuun, kun tällä ahplana ruoha. Mun attan Stevli tänne. Tällä tässä pääsättiin riipna. No te teppellä vahkoplana pennä makkar vuorohämmisellä ja puudekillillä parukko tästä vahkokiltirahkoon. Siellä saametiksellä maita ja tiedahus, tiedahus. Mä joppele. Siellä oftsparukko siehtousla jos kuitenkin fylkan ja kieltä. Että tällä maita saametikke seittuun sahtivat. Se oppila är hela bygden tuntum åkpus ja skola. Ektu jalkalat oftsparukko. Somsa fylkanne ja Finnmarku fylkanne. Ja tällä Trøndelag, Nordland, Trøndelag ja Matt-Trøndelag ja Hedmark fylkan. Siellä on Tromsa fylkan, Tromsa suohkanit. Oftsparukkusehtissa. Altanla parakammin ja Oslunna parakammin tai hilfel tärfis. Mutta mun mielestä oftsparukkalle, tällä teos saada netsam. Tällä teos saamme teikkai huiteehallasta on kuulaskunta nurkaan antu. Tähän vähken. Millä teihallasta saami oppeittiin ja saami määnner. Mi päästä tuntuu kuulaskunta tienkuun tuntuu mi rimmellä sorro teihalla. Soutamerkkiden ahkoplana ektuidällä.
Kun tänne rahketti tänne taimaplanian tuo vuoroheimidelle te saatte joukui järjestää skooppi samtikin päälle smakkar vahpani voi joskus kuulita lyhtsee vuovastun tuo optimusalka sitä netsaamia maita joku skuulaita. Ja mun toivonit miston tuo luohpatte muu viitas hotsparkatti tälle sähti hämpudan tähti. Joo. Kiitos. Kiihtu Kari Skoglund Saara Saamedikki Bällis koboht muisteli ja Mikael Ainas kähtstal outskoulu ja Ainas hari houtspalkatiikka. Kiihtu. Mi päälle jatkit ahpusdirektorata Eva Mimmi Lund lägeborre. Ja parin jästä. Tämä on hyvä. Tämä on ihan tässä. Aika suoraan. God morgen, og takk for at jeg fikk lov å komme. Jeg heter Eva Mimmi Lund, kommer fra Utdanningsdirektoratet og jobber med samiske saker. Jeg er koordinator for samiske saker i direktoratet. Startet å jobbe med samiske saker for 8 år siden. Da sa Sametinget opp avtalen med oss om å ha ansvar for eksamen. Da overtok vi. Og da ble jeg kastet inn i det. Og som søring så kunne ikke jeg noe om det samiske, så da tok jeg 30 studiepoeng i Tromsø om samisk kulturkunnskap. Der hadde de lite om språk, det vet jeg har endret seg. Siden har jeg jobbet med eksamen i grunnskolen, og jeg byttet avdeling og jobber nå med veiledninger, læreplaner og andre samiske saker. Jobber mye med KD og Sametinget. Det jeg skal vise dere, nå hadde jeg trengt noen som kunne komme og trykke litt for meg her. Skal gå og hente. Jeg har ikke noe PowerPoint til dere. Jeg skal vise dere vår nettside, for vi ble jo invitert til å spørre hva de ulike instansene gjør. Hvis du kan trykke på den der udil.no, kan du stå her og hjelpe meg litt å trykke. Det ble så mye å holde på her. Så har vi på direktoratets hjemmesider hadde vi mye informasjon om samisk, og det lå litt hulter til bulter. Det var vanskelig å orientere seg og finne fram på våre nettsider. Det vi har gjort, det er å lage samlesider som ligger øverst på den oransje linjen. Dere kan notere nå stegene i dette her, øverst på der. Og der står det nest nederst, samisk opplæring. Her skal de fleste, det meste om samisk opplæring skal ligge her. I går fikk jeg orden på at også nasjonale prøver, lesing på samisk, ble lagt på denne nettsiden. Og det var jo anledning at jeg skulle reise hit, at jeg måtte rydde litt mer. Og da oppdaget vi at det var noe som var borte. Jeg skal vise dere om samisk opplæring. Og da skal vi gå til... Kan du gå litt nedover for meg? Læreplaner og vurdering kan du trykke på for meg. Helt øverst. Helt øverst. Der. Nei. Der. Da går du på. Så scroller du litt
Dette ble litt annerledes enn jeg hadde planlagt at det skulle bli. Her ser dere hvilke fag som i alle fall ligger her. Last ned samiske læreplaner. Her ser dere hvor det ligger hen. Jeg skal tilbake. Hvordan gjør jeg det? Klarer du å hjelpe meg? Ja. Så gå litt tilbake. Og på læreplaner og vurdering, eksamensoppgave, grunnskolen skal du gå på nå. Ligger der. Så går du til eksempeloppgaver. Jeg har trent på dette her, men nå når jeg kommer hit, så blir det helt feil. Så selv om jeg er kjent på disse sidene, så tenker jeg hvordan det er for dere når dere skal inn og lese dette her, blir det nesten umulig. Var ikke det du skulle vise? Eksempeloppgave. Ja, eksempeloppgaver. Ja. Her, grunnskolen. Ja. Ja. Nei, det var eksamensoppgaver. Ok, det var ikke det du. For det ligger jo også der. Det ligger Man kan også gå og se der, på ja. gamle oppgaver. Ja. Hvis dere skal inn på disse oppgavene, altså disse ligger jo tilgjengelig hele året, ikke bare før eksamen eller etter eksamen. Hvis dere skal klikke dere videre inn på her og ikke kommer inn, så må dere ha et passord. Og det passordet kan dere notere dere med en gang. Det er eksempel med stor E. Det gjelder for alle. Der, ja. Ja. Der, ja. Det er samme. Altså det, hvis man går inn her. Her har dere samisk, førstespråk, nordsamisk. Og der er det passordet. Der skriver man. Hvis du skriver inn eksempel med stor E, så kan vi se hvordan det ser ut. Ja. Der. Åpne. Det her er jo veldig nyttig for avgangselever. Her ser man da. Sånn ser det ut. Så da kan dere gå inn og bruke dette. Hvordan fikk du opp 2013? Det siste ligger der. Etter den her reviderte. Den. Der. Ja, det var her den lå, var det ikke det da? Ja, her er Alle står det her. Ja. Slå på alle da, så får vi se om alle ligger der. Hvis det er samisk som første språk, det ligger kun en oppgave der. Da får man gå. Ja, da får... Men det ligger her. Ja, som du ser. Ja. Her kan jo elevene også bruke for å se når man forbereder til eksamen. Ja. Går du tilbake for meg? Ja. Se den der. Hva skal jeg sette? Så. Nå flyr minuttene fort her. Ja. Og så ser dere at det ligger eksempler på før, under og etter eksamen. Og her ligger det både forberedelse, det som skjer under eksamen, og hva som skjer etter eksamen. Det kan dere gå inn og klikke på. Så går vi tilbake til læreplaner. Jeg skal vise dere noe som ligger der. Og under vurdering. Læreplanen, her ligger jo de samiske og alle. Ja. Og så går det på vurdering. Ja. Og du skal se på det. Ja, da skal vi få standpunkt og kjennetegn på måloppnåelse skal ligge her. Der.
Det skal også ligge på, hvis du går litt lenger ned, så skal du se at det skal ligge i også for samisk. Veiledende kjennetegn på måloppnåelse er utarbeidet for 10. trinn. Og de er lagt, dette vet jeg også ligger på Sametingets side, men det ligger også her. Det er for skoleåret 2013-2014. Ja. Hvis du går tilbake litt på disse sidene igjen, så går du på samme sider igjen, tror jeg. Der. Ja. Samisk opplæring. Finnes teksten også på samisk? Ja. Nei, på den som jeg viser dere nå. Vurdering. Ja, den finnes på samisk. Her på deres side? Ja. Ja. Ok. Det er jo samisk lærer som har jobbet med. Er det ikke? Jo, Hva var det du skulle vise nå? nå skulle jeg vise veiledninger. Nei, jeg skal gå på der nede, samisk opplæring. Der. Ja. Og så skal du gå på forskning. Jeg skal bare vise dere at også her ligger en rapport fra Kunnskapsløft samisk. Så hvis du ser på sluttrapporten, der. Da ser dere det som står i ingressen her, at det er mangel på læremidler og kvalifiserte lærere som gjør det vanskelig å gjennomføre Kunnskapsløftet for elever som følger det samiske læreplanverket. Det er jo hovedkonklusjonen, og det er jo dette vi jobber med i samarbeid med Sametinget og KD om å få endring på dette. Det jobbes intenst med å lage samiske læremidler. Jeg skal si at akkurat i disse dager, nå begynner minuttene å tikke ut for meg her, så er det etter at læreplanene ble revidert, så har vi nå også revidert veiledningene til samisk første og andre språk. Det har blitt laget ny veiledning til norsk for elever med samisk som førstespråk. Veiledningen er nå til oversettelse til nordsamisk og vil bli publisert på våre sider på nyåret. Oversetningen foregår her i Kautokeino av 2 lærere, og vil bli kvalitetssikret og lagt ut på våre nettsider. I tillegg så kan jeg si at i 2008 ble det publisert et ressurshefte for lærere i skolen om samisk innhold i læreplanene. Dette heftet som heter Gavnos, det blir også nå revidert, og siste hånd på siste utgave skjer faktisk i dag, men det blir ikke gitt ut til lærere som et hefte, men blir kun et digitalt ressursside hos oss. I tillegg til at Gavnos revideres, så lager vi en lenkesamling til blant annet naturfag, fordi at naturfaget var ikke med i den opprinnelige Gavnos. Der har det deltatt, blant annet Lisa Baal har vært med og jobbet med dette sammen med meg, også en annen i direktoratet. Det ble litt rotete, det beklager jeg. Jeg hadde skrevet gangen i dette her, men jeg ser det at det funket ikke helt. Men ta dere litt tid med å gå inn på disse samlesidene, så finner dere ganske mye. Da har jeg vel brukt opp tida mi. Ja, at denne Gavnos er jo veldig lurt hvis lærerne viser det til, altså lærerne her viser det til lærerne på sin skole, for det er mye viktig å finne der. Lærere sliter jo med å finne stoff til de ulike temaene i den nasjonale læreplanen. Ja. Ja. Samtidig vil jeg bare si gratulerer med nettverket, det tror jeg dere trenger. Allogihto Eva Mimmi. Tusen takk Eva Mimmi for at du tok deg tid til å komme hit og være i lag med oss og dele nyttig informasjon. Du kommer til å være med i gruppearbeidet. Nei, spørs, du reiser tidligere. Jeg reiser tidligere. Ja. Men i hvert fall så ser vi det her er Utdanningsdirektoratet som har en veldig viktig jobb for oss lærere. Og det finnes mye her på nettet som vi finner svar på. Du skal også få en gave. Vent litt.
Alle mi jatkit. Ja, vet du vet programma. Kuidas me viesä jäädä katjalta? No, missä ka joukkoparku manjel? Oi, tanssistina. No, joo. Missä ka manjel joukkoparku, kun saadi juhkujuvubet hieskolle joukku. Mä nogo kuulla ehti Eva Mimmi lyn huolka koktumlahaikkitan tihti, kun se on kirjiti joksa. No, just tässä katjalta ka suunnia täällä. Te mi sahti valtitan. Hei. Skal jeg ta det på norsk eller samisk? Jo. Mun borkan joskuskoles chatsollus, jollan borkan huijolu da jäsien makuskit uappo hussi saametikkis köötylo jäi. Mun mielestä sorru ehti mennä menton juotst. Kun meillä hallaan kähtsiä ei ole, että mä näet heittet väliä heidä saamekielä. Mikä status että saamekieli kun läppipest väljet ero saamekielä. Ja ofta katsanta, nuppi katsanta he lää, että läkö parikujuvun mihkige det nu äsin, että läppit heittet väliä heidä saamekielä. Kähtsät lyhkäs. Kun mi aasaheimme, kun mi alkaimme saamme uappuplana. Det rahtsaim munkutten huijolu unjalkas adjutan pakulajan. Että saamekielä kai pakulajan. Ja täällä väljuvun erot. Vastat ja maanin tämän väljäjä erot. Tämän pakulas uase. Ja tällä saamekielä kolma. Ottu äppiloa ei mun sonna taajotuvun tämän väljet. Sonni sähti. Aber jätsäs veljaajun halla, kun se on taajutuvuiden vältitten saamekielä kolma. Se on juoppani meitik. Det dobbla utsään opponeuvotan kolmas ja läädus men dat saamekielä kolma lää tehälläs väljet. Kiitos. Hei, jeg lurer på hvordan man kommer inn. Jeg synes det er litt rart at ikke samisk språk kommer på samisk når man trykker på samiske språk, at det fortsatt ligger som norsk, og at det ikke er lett å skifte språk. Det er bare en kommentar til når man går inn på samlesiden og så velger seg samisk, så burde det være en rask knapp for å skifte språk. For menyen øverst så ser jeg ikke at det ligger. Det kan være litt vanskelig å finne ut hvordan man skifter til samisk. Så det var bare... Ja, Gito. Vet ikke, det var Mimmi. Har du lyst til å si noe til de her spørsmålene? Du tar det med deg, ja. Just det fall. Da står vi jatkit. Mi san skjedde vähän aigi saagastollat manjelas maitain smittet. Mun hänen ei ole mimmikä käsät, kun vastanut näin. Ja, vedkommende lærer ønsker at du sender svar per mail til det her spørsmålet. Ja. Vurderingskriteriene til videregående opplæring, hva tid kommer de, spør en lærer her. Ja, Eva Mimmi lakata hilete juuridakiski vel rahkadihta ihnohte pansuni sahte vastidit. Tai kauna dargilli eikä saamegilli. Ja da. Flere spørsmål mens vi har Eva Mimmi Lund her. Ja, jeg gjør det med meg at vi har satt mannen mitt sagstallet. Dalle da vi Trøndelaga fylkesåkeren, Margaret Halle. At det legger bordet.
Skal du bruke den her? Jeg er klar over det. Skal ta den. Hei, god dag. Takk for invitasjonen. Dette blir en spennende øvelse. Jeg representerer fylkesmann i Nord-Trøndelag, og det er jo vi som er den regionale stat. Etter meg så kommer representanter fra fylkeskommunen og skal fortelle litt. Men det er interessant å bli invitert, og det er jo litt ulikt hvordan vi vinkler disse 10 minuttene vi skal ha i forhold til hvordan vi greier å få til et samarbeid for å fremme samisk språk og kultur. Og det er klart at fylkesmannen har en oppgave i forhold til det, det er helt klart. Så jeg skal prøve å dra noen gjennom hvordan vi tenker det fra vårt ståsted. Nå er det jo det sørsamiske språket som vi har tatt et hovedansvar for, og som fylkesmann Inge Ryan er veldig opptatt av at vi bringer på dagsorden på alle avdelingene til fylkesmannen i Nord-Trøndelag. Men vi har også ansvar for de andre samiske språkene, det er helt klart. Embedsoppdraget til oss sier jo ganske klart hvordan vi har ansvar, og det er jo dere kjenner jo til det fra direktoratet, og det kommer jo sentralt ifra. Som dere ser her, så barnehage har mye klarere retningslinjer i forhold til hvordan de skal arbeide. Det er mye tydeligere der i forhold til å gå direkte inn i kommunene og veilede. Når det gjelder skolen, så er jeg veldig glad for at Gavnås blir tatt på nytt igjen, og vi får det å bruke som bakgrunnsstoff, for det tror jeg har forsvunnet. Det var ganske godt presentert i begynnelsen når det kom, men nå i senere tida så er det litt vanskelig å løfte det fram. Så der har vi et ansvar i forhold til å få alle elevene i Norge skal få kunnskap og innsikt i det samiske historie, kultur og samfunnsliv. Samtidig skal vi, som det står på nest siste punktet her, følge opp at skoleeier informerer og veileder elever og foreldre om rett til samisk opplæring, og det siste punktet som vi har et ansvar for, det er at skoleeier oppfyller elevens rettigheter til opplæring i eller på samisk og i finsk. Så det er det klare oppdraget, men det er lov til å være kreativ. For det vi ser i Nord-Trøndelag, det er at vi har flere barnehager hvor det er samiske elever, og dem vet vi jo. Altså morgendagens elever går jo i dagens barnehage, så det er her vi prøver å få oss en oversikt. Og da har vi flere kommuner som har vært med i det nettverket som er etablert for barnehage. De rødt, de har vært med en stund, og de blå, de er de som har kommet med det siste tida. Det er bare for å gi en liten oversikt over hvordan vi kan jobbe. Vi har 23 kommuner i Nord-Trøndelag, og som dere ser så er det flere barn og i flere kommuner som vi på en måte oppdager har samisk bakgrunn eller har interesse i forhold til å være med på de nettverkene her, og da etterspør vi dem så at de blir med i det barnehagenettverket som er etablert, og som Nordland, Sør-Trøndelag og Nord-Trøndelag er med og har en veldig god tradisjon på å arbeide i nettverk for å fremme språk og kultur på barnehage. Og det prøver vi å se i sammenheng med skole da. Når det gjelder sørsamiske skolene i Nord-Trøndelag, i skolene så ser dere det at det i parentes, det er jo fra 10 til 11, så vi har jo en økning. Og det gjør jo at vi må være enda mer oppmerksom på rettighetene i forhold til elevene, for å fremme læringsmulighetene i forhold til språk. Vi har 2 forvaltningskommuner. Røyrvik ble forvaltningskommune i 2012, Snåsa har litt lengre fartstid, og på Snåsa har de også en sørsamisk skole og barnehage. Jeg er veldig glad for den økningen vi ser i forhold til samisk som førstespråk. Det er jo på Snåsa vi ser det her nå. Det er jo ikke mange elever, men det er viktig. Deres rettigheter er like viktige som om det har vært flere elever. Så har vi samarbeid med fylkeskommunen i Sør- og Nord-Trøndelag, fylkesmannen i Nordland og Sør-Trøndelag, og
høyskolen i Nord-Trøndelag og over også på svensk side. For vi prøver å se dette her i en sammenheng, tatt en del vurderinger, hatt noen møter og fremmet en del mål for det arbeidet vi skal gjøre utover det vi så i forhold til oppdraget vi har. Så det er klart at å få utarbeidet flere samiske læremidler er veldig viktig. Det er samme, dere kjenner igjen det. Det med å kunne tilby sørsamisk kurs hvor studentene kan avlegge eksamen ved egen høyskole, og likens det med å koordinere og eventuelt iverksette prosesser for å fremme samarbeidet om samiske opplæringer over landegrensene ser vi også. Og det, noe av bakgrunnen av det er at når det gjelder søknad på studiehjemler, så ser vi at mange av dem som ønsker å ta studier i forhold til sørsamisk også tar det i Sverige. Så det er viktig å prøve å se det her, men her skjønner vi at landegrensene stopper oss, men går an å tenke smart. Som Oda sa, språk læres i praksis. I Nord-Trøndelag så har vi trykk på det at barn og bøker, det må begynne tidlig. Så nå er det satt i gang et samarbeid mellom fylkeskommunen og fylkesmannen gjennom fylkesbiblioteket. Alle ettåringer får utdelt en bok. Som et symbol på at her må vi være aktive, vi må fremme læring og lesing, og det med språk er kjempeviktig. Og likens at heimen og andre plasser bruker bøker som en utgangspunkt i forhold til både samtaler og læring på språket, det anser vi som viktig. Og dere vil skjønne litt etter hvert hvorfor jeg viser denne satsingen her. Vi har 50 leseambassadører, ordførerne i kommunene blant annet, som fremmer viktigheten i forhold til det med bok og lesing og språk. Vi driver en del kompetanseheving, og nå, som dere så innledningsvis, så har barnehage en mye mer klarere mandat i forhold til det enn hva vi har på skole. Men fagbrevet i barnehage, der er det en del på gang, og likens kompetanseheving for assistenter og fagarbeidere. Her har vi også en del på gang, og likens nå så setter vi i gang en pedagogisk utviklingsarbeid i barnehagen med en ny innretning, dette samarbeid med Høgskolen i Nord-Trøndelag, hvor samisk barnehagepedagogikk blir et nytt studium. Så er det innsatsområdene. Når jeg visste dere med satsingen i forhold til Nord-Trøndelag leser, som det heter, så tenkte vi det at ja, det er jo kjempeflott at alle ettåringene i Nord-Trøndelag skal få en bok på helsestasjon, eller de får gå og hente på biblioteket, men vi vil også ha samme tilbudet for dem som er sørsamisk i Nord-Trøndelag. Så da var det den boka som dere ser bildet av nedpå her, som vi ga ut, og det ble etterspurt og etterspurt og etterspurt, så den boka er delt ut til ganske mange på sørsamisk i Nord-Trøndelag. Men videre arbeid er at vi skal etablere nå en ny bok for ettåringer med flere temaer, og her skal vi utgangspunkt i det sørsamiske språket og kulturen. Vi ser at der er det et behov, og på studiet så blir også den boka med Lilja, den er brukt, og den nye boka som skal skrives, den anser vi som en viktig del i å fremme det sørsamiske språket og kulturen. Så det jobber vi med akkurat nå. Det er tatt mer initiativ for barnebøker på samisk. Det er laget rettigheter er sikret, og det er bøker hvor rett og slett teksten på sørsamisk er limt inn i de bøkene vi kjenner godt til fra før. Og dette er de barnebøkene på sørsamisk hvor fylkesbiblioteket i Nord-Trøndelag har ordnet en avtale med, som går an og da får du teksten ved å gå inn på en PDF-file og laste ned og lime det inn i bøkene. Det er den enkle versjonen. For å få mer mulig sørsamisk tekst. Tilgjengelig sørsamisk språk og få dette opp. Det andre innsatsområdet som vi tenker å jobbe med fra fylkesmannens side, det er å etablere et sørsamisk lærernettverk for lærere som underviser i sørsamisk i grunnskolen. De jobber over store eller flere områder, ofte en og en og alene, dere kjenner dere igjen. Og vi har tenkt at en sånn nettverk for lærere som underviser i sørsamisk er også noe som kan fremme læring. Og vi hørte jo i sted hvor viktig det er i forhold til det å komme seg sammen og diskutere både metoder
og språk og læring. Så er det etablert et nettverk på videregående nivå i Nord-Trøndelag, og der har lærere fra grunnskolen vært invitert på den samlingen som var nå i november, og det var 6 som var med. Det var fra Nordland, og det var fra Hedmark, og det var fra Sør-Trøndelag og Nord-Trøndelag. Og midler rundt det med sørsamisk, det er det Nordland, fylkesmannen i Nordland som har. Men akkurat her, for å få etablert et nettverk, så har fylkesmannen i Sør-Trøndelag tatt initiativ til å betale det kostet for de lærerne som møtte på det nettverket i november, på det videregående nettverket. Hvordan dette skal organiseres fremover er vi litt usikre på, og det må jo ses paralleller til Netsam helt klart. Jeg er ikke så sikker på om det er så mange fra Nord-Trøndelag som er her i dag, og jeg snakket med en del av de sørsamiske lærerne. De synes det var langt å komme seg av gårde på, og årstiden var litt spennende, synes de å reise. Dem jeg snakket med. Men her er vi i en dialog, og fylkesmannen, utdanningsdirektøren i Nordland har sagt at dette skal vi få til i samarbeid med dem. Så det håper vi går i orden. Så er det tredje innsatsområdet som vi jobber med nå, det er etablering av et samisk senter på Hint. Det skal opprettes et interimstyre der, med et samarbeid, og da tenker de å få til en digital krukke. Avtalen er vel snart i havn, vi er ikke helt sikre hvor det er, hvor du kan gå inn digitalt og lete kunnskap, bakkunnskap, grunnskunnskap på det du har bruk for. Så skal det søkes om EU-midler i 2015, for det forprosjektet er ferdig, og det er også et samarbeid over grensene. Så studiehjemler i samisk er det siste. Vi har tildelt og har plikt til å tildele studiehjemler for samiske lærere som skal ta videreutdanning. Vi har tildelt til lærere i videregående skole, vi har tildelt til lærere i Sør-Trøndelag, og Hedmark har vært med tidligere, og det fikk vi påpakket fra Utdanningsdirektoratet, og det måtte vi slutte med, for det var kun Nord-Trøndelag som skulle få de pengene. Det synes vi var urimelig, så vi tok kontakt med Røe Isaksen, så nå er det åpnet, og det gjelder for hele landet, sånn at alle kan søke på studiehjemler, og det oppfordrer jeg dere til å gjøre. Vi greier ikke å bruke opp pengene våre i Nord-Trøndelag, så det er en videre utfordring til dere. Takk. Ja, tusen takk for at du kunne bidra. Margaret, du får også en gave. Kalender fra Ailosh og T-skjorte fra Lokkan Gotters. Tusen takk skal du ha. Takk skal du ha. Ja. Er det noen spørsmål, så kan du sende mail til fylkesmannen. Ja. Basta mikrofonen. Allo gito, dunne. Margaret. Halle, fylkasåkanis. Mi kal elnagodan dal haikki, mutta huomals miss hoide halas ashi ja hui allu ashi, maikko mi fert palkakoht. Tämä on mukalainen daljo. Tänä aamuihin jahti eikopehtan Ariel Saami vuodoskoula ahpäitsi firmaga pitch johtui, kun läjö jatkoskoulassa firmaat. No, mun eikö tuossa muisteli, missä lää Ariel Saami ahpäitsi lämmeldään firmagas. No, se on tietysti rikkiille både resursen tämän parkkus. Nobbille annetta lääkoks matki volkiteikka kuotikeinoi. No, tämän tihti mi lähkede pitchana mi streamha on saht chobu melde toppoko sen läht. Ja tietysti watch-päivällä mi mun mielestä heivi huipuudessa mi lappu kuotikeinus saami valtapaikis päiväleimet. No, missä juttaa annahte. Mi mait nuppes ko päivädit takar storit. Oktoårende mi pitcht me Ariel Saami ja Jule Saami kuului. No, tätä hilät. Dadjon tänä mil heivällä appe. Maitan maaskostämi käjilme. Mun on kiihtävästi tilet alta naikki. Atteikka. Det mi päällä jatkit. Ja tällä fylkamanni vuoro. David Trøndelaga fylkamanni. Arnhild Oppdal. Lägeborre. Tusen takk for invitasjonen.
Jeg kommer fra Nord-Trøndelag fylkeskommune. Både jeg og Margaret vi har arbeidssted i Steinkjer. Men vi har litt ulikt styre av hva vi gjør. Jeg synes det var en artig utfordring å få lov til å fortelle litt om hvordan vi jobber med sørsamisk i Nord-Trøndelag. Men det sørsamiske området er atskillig større enn Nord-Trøndelag, så vi er nødt til å se mye videre enn hva vi vanligvis gjør på andre arbeidsfelt. Sånn at jeg har laget et kart. I det kartet så har jeg tegnet inn det sørsamiske området. Det er fra Rana Rødøy i nord, det er jo nesten midt i Nordland, til Elgå i sør. Og det er faktisk langt nord i Hedmark, men det er jo tross alt Hedmark, så det er ganske mange fylkeskommuner inn her. Og så i vest så er det ut til Sunndalen. Sunndalen har vi forholdsvis lite kontakt med, men vi vet at det er en del sørsamer der også. De sørsamiske ressursskolene er stasjonert langs svensk-grensa. Og da har jeg skrevet dem inn med Hattfjelldalen i nord. 2 videregående skoler som jeg kjenner best, for at jeg jobber til fylkeskommunen, og vi har fokus på videregående opplæring. Og lengst sør har vi Elgå. Bakgrunnen for at Nord-Trøndelag er her i dag, det er blant annet, i tillegg til at vi er et sørsamisk område, så har vi også blitt et regionalt forvaltningsorgan gjennom at vi har 2 sørsamiske kommuner. Og når vi har 2 sørsamiske kommuner, så er også fylkeskommunen sørsamisk, altså tospråklig. Gjennom å bli tospråklig så ble det nytt for oss, og mye vi ikke visste. Og mye vi ikke har hatt særlig bevissthet kring, selv om at det var mye gode krefter. Og da fikk vi laget en egen handlingsplan. Og det er mye av den jeg kommer til å ta utgangspunkt i. Den handlingsplanen ble vedtatt i fylkesrådet i 2013. I denne fylkesplanen, som skal vare i så mange år, så er det forslag på veldig mange tiltak. Fylkesrådet gikk inn for at vi skal gå inn med å gjennomføre de fleste tiltakene. Det er ett de har tatt ut. Alle de som står der, har jo fått klart signal på at det skal vi jobbe med, men det er noen som står sterkere enn andre. Og det sterkeste punktene når det gjelder videregående opplæring, det er blant annet sikre Grong som ressursskole, styrke utviklingsarbeid i samiske fag, etablere prosjekt for utvikling av digitale læremidler, sørsamisk lærernettverk, og ikke minst styrke informasjonsflyt, altså at vi samarbeider med de ulike fylkeskommunene, i tillegg til at vi også må snakke med fylkesmannsembetet. Derfor er det fint at både jeg og Margaret er her i dag. Regional rådgivningstjeneste. Det var nevnt noe her om kunnskapen til PPT, kunnskapen om de samiske utfordringene der, og likeens det å veilede i en opplæring. Mentorprogram for elever og studenter, det går jo på dette å ha språkområder, språkplasser, der at du kan bruke språket. Der har vi mest aktivitet i de sørsamiske kommunene. Det er bare å innrømme. Grong som ressursskole har definert sin rolle. De skal drive med språkopplæring. Og språkopplæring, det skjønner vi godt at det må foregå både på hjemskolen, som da er Grong, og likeens vil det være fjernundervisning. Vi har 11 skoler i Nord-Trøndelag, pluss 2 private skoler, altså 13 videregående skoler. Og alle de skolene har gjennom årtiden hatt elever som har behov for samisk opplæring. I språksamarbeidet i Nord-Trøndelag så er det et samarbeid mellom 2 språksenter og den videregående skolen. Det er lokalt, mens regionalt så har vi et veldig tett samarbeid med Røros videregående og Sør-Trøndelag fylkeskommune.
Grong har et særansvar for voksenopplæring. Det står i forskriften. Grong har tatt ansvar for lærernettverket, sørsamiske lærere på videregående nivå, og er veldig aktivt inn i læremiddelutvikling. Grong ønsker å være en møteplass der at språket blir brukt og kultur blir utviklet. Jeg tok med denne her for å vise hvordan har denne aktiviteten i forhold til tilbud til språkopplæring vært fra Grong og Nord-Trøndelag. Den oransje streken er fjernundervisning. Den har flata ut i tid, og så har den sakte gått litt nedover. Den blå er hjemmeskolen, det vil si Grong videregående. Og vi ser det at i år så er det flere på hjemmeskolen enn hva det er ut til de andre skolene. Jeg synes det var viktig å vise at vi har 3 førstespråkselever, og hvordan de fordeler seg i forhold til valg av utdanningsprogram. Og den samiske eleven er ikke annerledes enn andre elever. Den har særinteresser og velger utdanningsprogram ut fra det man har lyst til. Man kan tro at påbyggingselevene, der kan man ha stordriftsfordel med 3 elever. Men når man har også 3 språkvalg på ulike nivå, så forstår også alle lærerne at dette byr på en del utfordringer. Og alle disse elevene går heller ikke på samme skole. Antallet er kjent for de fleste. I år har vi en elev på VG2 Durtsi, og den eleven går på Grong. Den har en lærer som snakker sørsamisk. Det vil si at denne eleven får mer enn det som vi forplikter oss til i fylkeskommunen. Men det er veldig glad for at denne eleven får lære håndverket sitt på sitt eget språk. De skriver ikke så mye sørsamisk her, men de bruker språket aktivt muntlig. Det er en god språkarena, og det er en god arena for å bli en god utøver i håndverket. Jeg har nevnt litt på det her med digitale læremidler. Vi har et forprosjekt. Det forprosjektet har vist et svært tema. Det temaet er klart å gis ut, men det mangler en del på det her med å sikre rettighetene på de punktene som er brukt i forprosjektet. Og det synes vi i prosjektgruppa var feil å bruke språklærerne til å få tak i, så det er en tjeneste vi må kjøpe inn. Men vi har laget en søknad til hovedprosjekt, og første punktet i hovedprosjektet det er å få tak i noen som kan få tak i de rettighetene. Det vil si at med å få gjennom starten av hovedprosjektet, så er det som er laget i forprosjektet klart til å bruke forholdsvis kort tid etterpå. Vi ønsker selvfølgelig at forprosjektet kan gå rett inn i et hovedprosjekt. Og det er jo for at i et forprosjekt så tilegner en god del kompetanse som er viktig å føre direkte inn i et hovedprosjekt, så du slipper å starte på nytt igjen. For denne oppstarten som krever ekstra energi. Det vet vi når vi bruker Kautokeino, tipper jeg, når det er 20 kuldegrader, så er starten på bilen som koster mest penger. Det er ikke å kjøre over vidda. Jeg har lyst til å si litt nærmere om det sørsamiske lærernettverket. I og med at dette betales av 3 fylkeskommuner, og det er 3 fylkesmenn som er inne i det, så har det vært en prosess med å lage en samarbeidsavtale. Et interessant arbeid, for vi ser at vi tenker litt ulikt, men samtidig er det viktig. Et lærernettverk styrker det interne samarbeidet. Vi samarbeider mer på tvers av fylkene enn det vi har gjort før. Og
vi samarbeide også mer på tvers av nivå enn det vi har gjort før. Og det ga Margaret et godt eksempel på når ungdomsskolelærerne deltok i lag med nettverket her i høst. Innenfor videregående opplæring så vi at det var mange ulike språkvalg, og forståelse for den kompetansen, kravet, det bedre og mer utstrakt forståelse for når man møtes og diskuterer. Samtidig så får den enkelte faglig utvikling, fordi at vi setter krav til hverandre når vi deltar i nettverket. Det utvikles en felles forståelse og vurdering, underveis og sluttvurdering. Det et tema som viktig, og det har nettverket jobbet meget mye med det siste året. Nettverket får en gevinst som de ikke er like bevisst, og det det her fellesskapet og delingskulturen. Det å dele opplegg, erfaringer, lett å gjøre over kaffekoppen, uten at det står på dagsorden. Det viktig. Jeg snart ferdig. Og de opplever et større faglig kollegium. Meget viktig i sørenden av det samiske området. Kompetanse krever forutsigbarhet. Og struktur, det at fylkeskommunen tydelig, politisk vilje, og at det et gjennomgående læremiddel, sånn at det tydelig for eleven hva han skal lære. Det må være der for at det skal bli forutsigbart, og at foreldre sier at dette vil at ungen min skal gjøre. Kultur for kompetanseutvikling. Det kan man finne hvis man tenker utviklingsarbeid. Vi har et felles mål. Samarbeidskultur, gjøre ting sammen mot et felles mål. Det sentralt, ellers så greier vi ikke å enes og samle energien. Og da synes jeg at eksemplet med utvikling av digitale læremidler i Sørenden et godt eksempel på det. Så vil jeg bare si takk for meg. Allogihto, David Trøndelaga fylka Såkan, Arnhild Oppdal, ja, Marahane, vet ikke noen skanka. Du må ikke gå. Borte. Mi bära jatki ja mun jahkami fertan bottusvaltit vähän aiki. Ja laal miehte pia kajalta kai aiki, kun miss han unnu haiki. Tällä kun mi väljim käimi teikka poudet, te mil saatten alle viidahten pouthusa. Fylka suhka niitä fylka manni ja teitä ahpaashusa ja saamedikkai. Ja tällä tahkäält etja tiedihän teikkapohtit käät tällä mieltä tappe. No mun shallas onko muu fylka suhkan ilmelde ikin muu fylka manni Tromsa päällis. Mutta alla ailas muk Finnmarku fylka mannis lägeborde. Samanjäljellä Lilthove, Ramsa Arktelas universitetas, Seijaristen, alla skolas ja Liisa nohte saavamiste kähtselet palver. Kähtselet hojaani huumat. Joo, det är lägeborde. Kasata haastelus joodani hallat. Mun hindan tiedekal. Nauda kadam nuun. Joo. Usti mun amalle Laila Strandbakkesmukk. Ja parkan rädättin Finnmarku fylkamanne luhte. Ja usti naikon vellohkat, että mulla on bitchan mu Loaldalama pääjäis tienläki, että olmel jaukku leda ohpahevtsit. Kun mun aina muhtin bitchan väl manegahti parikin mieltä, teidän manegahti, te kueska manegahti uassi, mutta muu
mun har langt den vuodoskoulu ahpehedri. Ja nu golle Oudal David Trøndelaga fylkomanne poetten Oudal misled at munjer huivattisk tarugilli og lohkat ja saamigilli hallat. Mun jakkan mondalle bian tarugilli mi slää. Fylkomanne Barukku, mai mikalike Barukat. Ja nu kun mille tal Finnmarkus tietteläs dalle Finnmarku uahpahussa saamigieles. Vi tildeler årstimer til alle elever i grunnskolen i Finnmark. I Finnmark har vi også elever som ikke har lærer på skolen i kommunen, og de får da fjernundervisning. I tillegg så har vi jo utenom Nord-Norge elever i grunnskolen som også får samisk opplæring, men for dem så er det jo da fjernundervisning de får. I tillegg så jobber fylkesmannen i Finnmark med å veilede kommuner, og veiledning er egentlig en veldig stor bit av fylkesmannens oppgave. I tillegg til skoler i kommuner med elever med samisk, så har vi også mange andre som henvender seg til fylkesmannen. Tildeler studiehjemler i samisk, det ble også nevnt tidligere. Vi har også midler igjen, så kom igjen søk om midler til studiehjemler i Finnmark. Samisk tilsyn, Sametinget nevnte det. De ønsker et samarbeid med fylkesmannen i forhold til tilsyn som vi gjør i skoler som har samiske elever med opplæring i samisk. Og det er vi selvfølgelig meget interessert i å samarbeide om. En viktig del, en viktig bit i forhold til å sjekke ut om elevene faktisk får det de har krav på etter loven. I tillegg har vi også elever som da går hele løpet ut og helt opp til 10. trinn. Da skal de avlegge eksamen, og det sjekker vi også litt ut. Og der må vi si at vi går kanskje noen ganger utover eget fylke, fordi vi har de elevene rundt omkring i landet som vi prøver å oppmode rektorer om å melde opp. Kjempeviktig at også andre elever får samisk eksamen, eller tar samisk eksamen. Vi har også ansvar i forhold til eksamensavvikling i eget fylke, og da gjør vi også i forhold til samisk, ser til at vi har en god sensorskolering som sørger for det samiske på en god måte. Også klagebehandling. Og samarbeid er jo et av nøkkelordene i dag, og vi samarbeider med alle andre fylkesmenn som har med det samiske å gjøre. Samarbeider nært med Utdanningsdirektoratet, Samisk høyskole og Sametinget. Det kartet det viser for noen år tilbake bare hvordan samisk opplæring man har i fylket vårt. Og det har endret seg litt, men ikke mye. Vi har en ny kommune med som jeg er glad for å kunne meddele dere. Nordkapp kommune har da fått 3 elever med samisk opplæring, og det synes jeg jo er bra. De grå feltene langs kysten, det er da kommuner som ikke har elever med samisk, men de andre har. Og så er vi jo i forvaltningskommunene, og så har vi kommuner utenfor forvaltningsområdet. Og dette er også et gammelt kart, men det illustrerer bare at vi har elever rundt omkring. Og dette skoleåret så har vi ca. 80 elever, som da har fjernundervisning utenom Nord-Norge. Her er nye kommuner i tillegg til dem dere ser her. Men jeg hadde lyst egentlig til å si kanskje mer om tilsyn, for dere som er lærere og jobber i skolen, dere har en viktig oppgave i forhold til å gi faktisk den eleven det han har krav på etter loven. Og det har vært nevnt litt tidligere i forhold til læreplan og dårlig dekning eller ikke oversatt rett språk og i det hele tatt. Der er en vei å gå.
som vi ser også ute i kommunene på de skolene vi sjekker ut. Fag- og timefordelingsplanen, den er ikke enkel. Det vet dere sikkert mye om. Og lærerkompetansen og rekruttering. Det er en... Vi startet tilsyn i 2009, piloterte først, og så startet vi opp i forhold til oppdraget. Og da hadde vi 2 kommuner i året. Og et eksempel er jo en kommune som hadde store utfordringer, for å si det sånn. Og de henvendte seg da til fylkesmannen for å be om veiledning. Og vi holdt en veiledning for alle rektorene i den kommunen det gjaldt. Og i ettertid så har det jo vist seg at det settes i gang en del ting som sier oss at her har man kanskje forstått. Nå er jo kanskje alle her fra kjerneområdet i samisk, det vet ikke jeg, men i hvert fall vi har mange lærere som er enslige ute rundt omkring utenfor kjerneområdene. Og det er kanskje dem som kanskje noen ganger sliter litt med å være motivert nok til å motivere elevene. Så tilsynet kom for å bli, og jeg tror faktisk at det med å jobbe og samarbeide med Sametinget kan være en god idé. I tillegg til å ha paragraf 6.2, retten til samisk opplæring for elever i grunnskolen, så skal skolene og kommunene også ha et forsvarlig system. Og her er kanskje noen skoleledere som nikker gjenkjennende til det paragraf 13.10 sier noe om. Man skal ha et forsvarlig system. Og med et forsvarlig system så menes det jo at man skal ikke bare gi den enkelte læreren det ansvaret og tenke at så går det av seg selv. Det gjør det nemlig ikke. Og rektor og skoleeier har et kjempeansvar i å følge opp og følge med. Den læreren det måtte gjelde, eller dem hvis det er flere. Og ha gode rutiner i hverdagen. Det har jo vært en del forskning, og det er fortsatt forskning, og det evalueres. Her er bare noen eksempler. Jeg tror ikke jeg skal gå inn på hver enkelt av dem, men Samiske tall forteller, synes jeg jo er en oversiktlig bok i form av at den forteller om alle samfunnsområder innenfor det samiske. Det vil jeg kanskje fremheve, selv om jeg egentlig bare jobber med oppvekst og utdanning. Litt veien videre. Oppdraget vårt er som sagt satt, og hvert år så får vi litt nye oppgaver, mye er det samme. Fjernundervisning er jo fortsatt en bit vi skal jobbe videre med. Og det vi vet er kjempeviktig å jobbe videre med, det er kompetanseheving. Det er være seg i forhold til fjernundervisning og stedlig undervisning. Så vet vi at det kommer litt i forhold til lærerløfter nå, i form av etter- og videreutdanning. Og da tror jeg jo det er veldig viktig at man sidestiller det samiske med alle andre fag. Det kan jo være en liten sånn til direktoratet, kanskje, og ta den med videre. Løfte også fra fylkesmannen det. I forhold til tema samarbeid, det er målet for oss alle, tror jeg, at vi skal ha et likeverdig tilbud for alle som har samisk opplæring. Hverdagen er kanskje ikke sånn, men vi må
Ja mun aikuisen pinna tehtuit just tämän praksisa muun palkan oappahetjen, kun mun oappahan kirjallisuoda. Huivan har muistelan vähän hastanda min oappu fallalda pirra, mutta det mun jutsi kertsarit tiei katsalda aidan. Tämän oappahuusa ehtui maina mun palkkaan. Mun oappan vuosittelen etnikiel oappahuusas, missä siikki bachelor ja master dassi. Mus ledään oudan boktimistas struktuura min etnikiel ja min master oappahuusa struktuura. Mutta mun saatan e-postan tai ton saattaa ikinä mun inkevatasa äikki. Tiestä maita muodolla huksijuvun ja makkar kursai mi fallat taas. Mistä maita alkukursat universitetet. Ja siikki parket oappahetjen taas. Siis tämä ei outsparkun omo teka gella kottachion, mä jakon kaikki viidain gella kottachion outsparku. Ja muutui saamikielä, na Tromsø universitet saamikielä fagojuofku, olomo maita outsparket, nomo matta saamikielä ja juule saamikielä vahvu asahusajon. Ja no bachelor där siis erinomaisesti, no min palkat maita det no mehta saami, den lakai. Ja Tromsø universitetsellä maitainemu tehti tällä oappahetji oappahus ja lektor oappahus. No tietysti mai veolas lohkat saamikielä fagan. Sihke det no vuodoskola täsi varas ja maitai jatkoskola täsi varas. Ja dastu maitieusku universiteta täsis. Ja ties handle mistat, ties mun oappahan ennamusatan på den akademiska stasis. Ja de lyfter bortan den studenten, den jatko på väldimin, tahimat saamikielä tai saamikielä studenten. No, ja det där, den värsta, den praxisi, man har gjort sin tjejhet. Ja kanske lite kodon, att det saamikielä suota dålin jo lebeggan Europas. Idea kodon. Vastas saamikiel tästä mai tehtimällä almuhuvon. Ta almuhuvo jäkke kohtnop tjödi tjejaloi kolma. Ta lei Gidgis Laponia. Ja li tuiska intellektuelle Johannes Tseferus, futteli Odjon Barokon. Na, rakkadit, tai challit jäkkar Gidgi, tjoggit materiaala ja almuhit Gidgi saami pedra. Ties lekke guokti rahkisuola tifta, tien Gidgis. Man okta saami pappastudenta kärpma Oula, leisadden sudne. Täällä okta versa, tante nuppi diftas tai luotet häfstas, kultnasasla dannamma. Täät diftat lävissa inspireeren ofta tuiska Beckan Kjalli, Goethe. Kjallit tifta man nammalei nahedes geliebten, jos mut huiska kielellä löinu vuorre. No että takkal tjäjä ja dat kirji, da hjolkoluvui engelaskilli, hollandagilli, franskagilli ja tuiskagilli. No takkal saami kirjalla suotta sähti että leva jo mehtä Eurooppa jo tondolin. Ja maittaidan engelas avisas The Spectator, tjejinoploidi oktonoplois, da tjäli dies toimahedjat. Tälle iimasota niin kuhkin tavvin sähtele niin legga touttot. Se on niin ättä toupake, tiekka seunis kalma kovlas lefti miellä opake, tiekka rähkisuoda touttuipa jutsit. No, että tälle on päkkän vähäs, mistä saamme kirjalla suotta ton toolin. Ja just tällä teko outomärkä mi parkat, tai muunden oppaidin palkan tävstain oktan kontävstain. Ja tjäjähän väärsten on aika makkar okta vuotta lää. Ja mi sähti oppat. Maittai komi lohka saami kirjalla suoda. Mi sähti lohka oppa historiapiirja, saami historia, saami tjälin historia, mutta saami kulttuuralas ja politiikkalas historiapiirja maittai. Tämä on kaikki mun tehtuhan ollut, kun mun oppahan. Ja täällä kirje, Laponia, originaala kirje. No,
Mulle saami chalagieler gidjalasvuoda oudanepmi vaihkoan saami servodat oudanemi. Täällä nuppi ja nuppi toutokudon myyhtämi muistella maanin saamit läpi eidimäänät. Amma dan läkki kullan. Aha, Anders Fjellner kutte chali gafsnuppi tjodi loo gaskamutus. Myyhtä. Pievi Bertni suokmu jättänasai mäinmis. Ja täällä mä arvostalla juvun taanäikke intellektuella i gaskas. Okta ruofa saamike luotte tutki politiikkaan maita K.B. Wiklund. Se on galchaalilla nukara sitä tietä kalleide. Tahilan alma saami originaala diktemusti. Kun ta limentuu chabbat, me juvun tas limentuu fina riima, minstar ja puhutten noita hi sahtan lähtä liidekka litterär falsifikation. Tai det muuta jäi. Täällä on lämmäsen vähän tilastalla maittain. Ja mikä jäljellä lämmäsen vähän nuo tilastalla juvun. Ja det. Måle saami chalagille ja gidjalla suola oudanäppi vaikka on saami servodat oudanämi. Till er unga män och kvinnor vill jag säga ett ord. Vårt folks framtid ligger i deras händer. Med deras kraft ska vårt folk och land hållas vid makt. Skaff dere utdannelse och stötta de svaka i kampen för tillvärelsen och tänk på vårt framtidsmål. Gilla landkällan. Gilli originala gilli ruofagilli, Elsa Laula. Sån kärlek också med tjodi njälje. Det åtnaran blir vi ein och alla äger gå till. Något vår historia reuda ja makar hastelussa mis ainläht, tai mis ahti maittai och ainit gedjalla suoda historias. Ja vielä hahku. Missä on Matia ei min avutäpmai. Tämä on jos. Täällä ehkä sitaata, millä ofta täällä äikki ja på oda se häikki källis. Jonnante West, sonne källan romantrilogia mun namalla Arpolatjat. Täällä kaffestallama birra. Ja ollesta mun ei oikein lohkatan sitaatakaan, mutta ollestaan sitaatassa saattaa vainita, että mulla on paljon mangimus asia. Oktasras kaffepotto leikki koulussa ollut äänet, kun tuossa kaffekoikku chaskadäpne. Täällä ei ole seuvustalla vuohki. Pituolla ei paikkalas uhtsasevulla ei tjuahkis. Kun ottes oftastallan vierut, letse vehkavaltalas ja tussadovun, tai muuta ei nohkaan, aikkiin nuppastusesistä. Tuossa di huonehis tekstavassi, muistella vehkoulu, lohkai, servudahoudonämme pirra, tämän kidji, voinga pirra, ja maitteman tehalastat, oktasas, teko oktasas pottut, läät ja lämasan olumuite. Mulla on kärka. Ja, kiitos. Ja, mig gihtit Liltove Fredriksen uppe Norka Arktelas universitetas. Ja, var det tillfälle. Manne milhte bouden ahpaas hos että mä teuskan dihtä Liltove pääsi muistli makar ahpafaleldagat. Kaunoit ja mi ahpäji saht hauhkastella että taka viidaste jatka ahpo faleldaga hektu ja sama bahta saami alla skola muistelit. Det ahpafaleldaga ja meitä teikon chalmikona mohmi aj hafkala suola min kelpla suola huksimi. Tämän tihtellä. Alle laspahtan Leena Antonsen ja mun aigon just tunnamui, mutta alle borre go espaalet, lägeborre. Kiitos. Ja, mun bara maida i Romsa universitetas ja mun inlebit ju en programmi, mutta mä vielä muistelin, että mun tässä Olga Belle kantinas ja musatan chai-hit ja muistelit ja vähkehit gelatekno ohponevoi ja automerkkidiitti tämän sääni ohpa anno sättinkirja oda veilas vuoda i birra chai-hit. No, että puhdispaat meidän väli okta vuoda muina, mun tjohken tässä Olgon. No kuhkeko mislää seminaari odna. Uiborreleeni mun tiedän tuolle ollut palkannut. Tällä ahpäj man falja jär vähkileenis.
Da blir det nå alle, millä tunnegagan serra äikki bitchmat. Äkko som meidän nopstjakt, kun minä nopsteiva dit. Kiitos. Tälle minä valdi pottu, kvarsta, tai hillä kuhki pottu, kaffepottu ja tammanjedelle minä jatkit. Ska jag snacka samiska så får du ha på. Joo, det millä hållen tänne noppiassai. Ja minä bara jatki min programmin. Ilet hoitson där kaffe ja kahkuja. Vähän sådan vuotnjasapt. Nu är vi kommit till del 2 av programmet. Och då har vi fått kaffe och fått vakna lite. Det blev en sån skicklig hektisk morgen det här för oss. Men i hvert fall, velkommen Per Sunnes. Takk for det. Bordet spart inn. Ja, jeg skal ikke prøve meg å svare. Det var noen som spurte meg, kan du noe samisk? Nei, det kan jeg kan jo ikke bare baby. Jo, det kan jeg, men jeg skal faktisk ikke prøve meg på noe mer enn det. Det er litt for respekt. Ja, men du Per, nå lurer du kanskje på hvorfor vi har invitert deg hit, vi fra Samisk Lærernettverk. Ja, jeg tenker jo, jeg har jo høyden, og jeg er fra rett del av landet. Og jeg har brukt å sagt det, at jeg går jo og leter etter min indre same, for at jeg har en venninne fra Masi som har en kautokofte hengende i skapet, så sønnen ikke vil gå i. Så jeg har sagt at den skal jeg ha, men jeg finner ikke noe samisk i familien. Så det er noen som sier at, Omar i Bonde sa, det er bare å bruke den, så sier jeg, nei, vet du hva? Du får ikke med på 17. mai i Oslo med en kofte som jeg ikke har lov å bruke. Ja, når jeg ser det, så tenker jeg med en gang skap. Jeg skjønner ikke hvorfor. Nei, men jeg har jo ikke noe samisk blå, så Men nå har i hvert fall vi fått avklart at ikke du er noen skapsame, eller? Nei, jeg er ikke det. Men det jeg ikke visste om deg, for et år siden kanskje, det er at du er sånn skaplærer. Ja. Kan du si litt om det? Jeg har undervist i videregående i 4 år, og det er kanskje de beste årene i hele mitt liv. Jeg synes at lærere er de viktigste ressursene i hele verden. For det er de som tar vare på arven, og skal liksom oppdra de som skal ta over etter oss. Så jeg har aldri forstått liksom, systemet som gjør at de ikke er godt nok betalt. Altså lærere og sykepleiere burde jo ha den høyeste lønna i verden. Tusen takk. Jo, men det mener jeg jo. Og det har engasjert meg. Og når jeg underviste, folk spør meg, har du vært i Finnmark før? Ja, jeg tror jeg har vært flere plasser i Finnmark enn finnmarkinger selv, for at jeg var med på et prosjekt på universitetet i Tromsø, hvor jeg reiste rundt på alle videregående skoler. Der forsvant jeg, der det var igjen. I Finnmark, så jeg har sett utrolig mye av Finnmark, og jeg er like forelsket hver gang jeg kommer. Og når dere bjuder på sånn vær som det var i morges, der jeg bare står opp og bare tenker, det her er jo himmelrik. Det finnes jo ikke vakrere plass på den jorden. Velkommen til Kautokeino. Takk. Min hjemplass. Ja, du Per, du har ikke gitt deg med lærerjobben, du. Nei. Fortell. Jeg jobbet i Bodø, ikke sant? Når folk sier til meg, vi er så glad for at du snakker nordlending på TV. Og så sier jeg, skal jeg snakke engelsk? Altså, jeg har jo ikke noen andre valg, men ikke sant? Når jeg begynte for 20 år siden, så var det veldig mange fra Nord-Norge som snakket østlending på TV, for at de skjemtes, eller det var et eller annet, det var en konvensjon. Det er ikke så lenge siden at hun Ingrid, som er i nyhetene, fikk lov til å snakke barduværing på nyhetene. Og det er sånn, hva i faen er det, sier jeg. Da blir jeg så provosert at og det sier jo bare litt om statusen til oss fra nord, at vi ble utsatt for en form for diskriminering som ikke, altså, det var ikke så djuptenkt heller. Det var bare mer på at folk forstår ikke hva du sier. Og det er ingen som kommer, altså jeg har et stort problem med at når jeg ringer til folk så sier jeg, hei, det er han Per. Så svarer alle meg sør på, hei, han Per. Og så tenker jeg skal slutte å bruke det personlige pronomenet som er han Per. Bare for at de mobber meg jo ikke, men det er jo på en måte en sånn hyggelig erting. Men så har jeg forbannet meg på, det får de ikke ta fra meg. Så språket mitt får de ikke lov å forandre med at de hersker litt, eller, altså de gjør det jo aldri med vilje, men det er mer sånn for at det sier de ikke nede der, så de synes det er så rart at jeg kaller meg for han Per. Men det er jo det jeg er. Du liker å snakke, det hører jeg.
Ja. Pakk på 50 øre, så får du for 100 kroner, sa mamma. Veldig bra. Du, den egentlige grunnen til at vi har invitert deg her, det fordi vi som lærere, vi har masse begrensninger og rammer og økonomi og timeplan å forholde oss til. Og vi ser kanskje av og til bare begrensninger i forhold til samisk. Vi har en del utfordringer, vi har elever som slutter i samisk, vi har lite læremidler. Samisk er et lite språk, det er vanskelig av og til å jobbe med det, fordi det er så liten forståelse for det, og så videre, og så videre. Så vi trenger noen som kan løfte oss fra de her tankestrukturene og rammene som vi ofte forholder oss til i hverdagen. Så derfor er du her. Ja, og jeg skal løfte dere alle mann. Se på de musklene. Så vi har store forventninger til deg. Nå skal ikke jeg stå her mer. Vær så god. Tusen takk, og takk for at jeg fikk komme. Nei, min historie er jo som sagt at jeg har undervist noen år, og som sagt så er det noen av de artigste årene jeg hadde i mitt liv. Og så var det sånn at jeg tøffa meg en gang for en av mine tidligere kollegaer, for jeg kontaktet med mange av de enda. Og så sa jeg, når Alexander Rybak vant Grand Prix, så sa de, å, det må jo være helt fantastisk, og det er så artig. Akkurat det samme som å være lærer. Jeg bruker akkurat samme metodikk og pedagogikk for å få han til å prestere som jeg ville ha gjort i uansett annet fag. For at dette faget handler om noe annet. Og så sier hun, ja, men da får du komme på skolen, så får du ha det på planleggingsdagen til høsten. Og så satt jeg der, jeg underviste på en stor skole, så var 120 lærere der. Så kommer jeg tilbake, og så har jeg litt av det foredraget jeg skal ha nå. Men så ser jeg at halvparten av dem er ikke helt overbevist, for de tenkte, du din jævel som bor nede i Oslo, har det så bra, vi svetter her, og går til timene, og har sure elever, og så videre, og så videre. Så tenkte jeg at jeg vant ikke alle med min tese om at det er det samme. Jeg mener jo at jeg bruker mye av det samme uansett hva jeg gjør, men sånn, så hadde da skolen 20-årsjubileum, og da ble en av de elevene som var liksom den største kjendisen, han Endre Lund Eriksen, som nå bor i Tromsø, som er forfatter, han som skrev Pitbull-Terje. Han var liksom taleren på 20-årsjubileet. Og så får jeg telefon fra rektor etterpå. Jeg var ikke der da. Så fikk jeg telefon fra rektor etterpå. Du hadde rett. Han brukte hele talen sin på deg. Han sa, hadde ikke du vært læreren hans, så hadde han aldri blitt forfatter. Og da tenkte jeg, hæ? Der tok jeg dem. Og tenk hvis man kan røre en person fra å gjøre noe middelt kjedelig til å bli forfatter, og han vant jo Amanda for beste filmmanus og så videre. Så tenker jeg, det er jo helt fenomenalt. Men det er ikke det jeg måler min suksess i. Men det handler bare om for en makt en lærer har, og hvordan man kan berøre folk. Og det tenker jeg husker ingen av de dårlige lærerne mine, men jeg husker alle de gode. Og det håper jeg også at jeg var en god lærer for noen, og det vet jeg at jeg var, for jeg har mye kontakt med dem. Så var det sånn at når jeg hadde jobbet i 4 år på den videregående skolen, så ringte de fra NRK og lurte på om jeg hadde lyst på jobb der. Og jeg er jo en gammel, hva jeg skal si, jeg er jo en Arbeiderparti-unge, så gikk i 1. mai-tog hele livet som en forberedelse på 17. mai. Og tenkte at når Statskanalen ringer, så slipper du alt du har i hendene, og så fer du sørover. Og det gjorde jeg. Og sluttet som lærer og begynte i NRK, og der har jeg vært siden. Jobbet med masse forskjellig. Og jeg er en sånn person som, jeg var alltid han i klasserommet, så når noen kom inn og sa, er det noen som kan, ja! Så sa jeg ja. Og så 9 ganger av 10 så måtte jeg jo bære ut søpla. Men den ene gangen så fikk du jo en unik opplevelse som ingen av de andre fikk. Og jeg møtte en annen sånn person, og det er jo Anne Lindmo. Vi begynte å jobbe i lag, og hun er også akkurat den samme personen som sier ja! Når noen kommer inn og spør. Er det noen som, ja! Jeg gjør det. Og hun er også en sånn person som aldri blir ferdig. Jeg sa den dagen jeg er utlært, så kan jeg jo bare legge meg ned og dø. Det er jo alltid noe nytt du kan lære. Og det er liksom en sånn metode som jeg har tenkt på, at den dagen jeg begynner å snu noen bunker, eller repetere meg selv, så kjeder jeg meg. Sånn at det er derfor jeg ikke har et sånn fast manus på det jeg gjør nå, for jeg tenker at du må tilpasse deg uansett den forsamlingen du er i, og den sinnsstemningen som er her. Så jeg møtte henne, og så vi hadde det kjempeartig på jobb. Vi laget oss et store studiolag, og vi var veldig opptatt av kultur, samme kulturbegrepet, som liksom var, vi ble vel ganske ansett som å være ganske smal, for at vi var veldig subjektive.
Vi valgte det vi hadde lyst på. Vi hadde en sånn tese at vi inviterer ingen vi ikke liker. Sånn at, nei, Jo Nesbø får ikke komme. Vi synes det dårlig. Som vi angrer litt på etterpå, men ja, sånne ting lager vi. Vi lager oss masse planer hele tiden på mye sånn, hva vi ikke skulle gjøre. Men så fant vi ut at nei, det jo veldig kjedelig. Vi må jo heller si hva vi skal gjøre. For det vi ikke skal gjøre, skal vi ikke gjøre likevel, så det kunne vits å kaste bort tida på det. Så der gikk jeg en bratt læringskurve med Anne Lindmo, som kanskje, altså hun den eneste personen jeg vet som kunne vært prest, hun kunne vært statsminister, hun kunne vært hva som helst i hele verden, og vært en fremdragende lærer. Men jeg glad for at hun får lov å herske lørdagskvelden for oss. Så var det en dag i kantina på NRK, og jeg ble jo også da en sånn her, også når jeg jobbet i videregående, så hadde vi da, det var når vi drev med Reform 94, husker dere det? Ja, og da ble jo jeg den reformerte læreren, for jeg hadde jo disse mediefagene. Så da var det jo jeg som liksom samlet matten og geografien og heimkunnskapen holdt på å si, inn i den avisa som vi produserte. Sånn at jeg var hele tiden der som tilpasset meg de nye strukturene, og sånn ble jeg på NRK også, sånn at jeg ble en sånn umbrakonøkkel. Jeg var den eneste som jobbet, så når jeg reiste og intervjuet Madonna, så fikk jeg lov å produsere det for Lørdagsrevyen, på grunn av at jeg hadde lært meg hvordan den teknikken er. For å være nyhetsjournalist, som du vet alt om, så må du ha en egen teknikk, du har mye kortere innslag enn du har i et underholdningsprogram, bla bla. Så jeg ble en sånn person, så var det plutselig en dag i kantina, så kom det en fyr opp til meg og sier han, du har ikke lyst til å jobbe med Grand Prix? Og så sier jeg bare, feil spørsmål. Du spør ikke en nordlending hva han ikke har lyst til å gjøre. Jeg har lyst til å jobbe med Grand Prix. Og så tenkte jeg, han jo smart. Det var derfor han stilte det spørsmålet sånn. Så jeg sa bare, jo, jeg har lyst til å jobbe med Grand Prix. Og så gikk jeg hjem og tenkte, hva i farsken var det jeg sa ja til nå? Da hadde de sparket han Jostein Pedersen, og jeg skulle være som kommentator. Og så jobbet jeg fulltid med Anne Lindmo, og så skulle jeg jobbe som kommentator i Grand Prix. Og så sier han plutselig, du må være med på det her turneen. Da hadde de allerede begynt å reise rundt, så det første jeg reiste var til Alta. Og ja, fenomenal. Jeg kunne ingenting om Grand Prix. Så jeg ble veldig sånn, jeg gikk bare inn i et rom som jeg ikke, jo da, jeg skal vise dere hva jeg kunne om Grand Prix, men for meg så var det liksom barndomsminner, det var ikke noe jeg følte med meg. Men det var ikke det at jeg ikke likte det. Men jeg følte ikke med på det, jeg var opptatt av andre ting. Så det ble sånn igjen, sånn, jeg gikk inn og så spurte jeg, hvorfor er det sånn? Hvorfor er det blått? Hvorfor er det rødt? Og så fikk jeg hele tiden svar på at jeg fikk mye sånn tilfeldig svar. Altså, det var ikke noen plan. Det var ikke noen mål med det. Nei, det er jo bare sånn. Så jeg ble litt sånn, det er jo veldig rart at alt skal være så tilfeldig. Sånn at jeg reiste rundt med Grand Prix, og hadde da takket ja, for at jeg tenkte at Grand Prix var jo noe, når jeg vokste opp, så var jo det synonymt med det vi hørte på radioen. Altså Jahn Teigen var jo den mest populære artisten. Anita Skorgan var jo også den mest populære artisten. Og de hørte vi på radioen, og de kjøpte vi på kassett på bensinstasjonen. Og altså, det var populært. Og når jeg begynte å jobbe med det, så var det ikke populært lenger. Det var bare et TV-program. De som var med i Grand Prix ga ikke ut plate engang. Så jeg var liksom sånn, hva er det som har skjedd? Hvorfor hadde det liksom mistet status? Hvorfor var det ingen som brydde seg om det? Ikke sant? Vi hadde 500 000 seere, som er ganske lavt på et sånn fredag- eller lørdagsprogram. Sånn at jeg stilte masse spørsmål, og da ble det jo sånn at jeg begynte jo å se tilbake på min barndom. Jeg husker at jeg var russ i 1985. Da hadde vi en amerikansk utvekslingsstudent i videregående i klassen min. Og så hadde vi fortalt han om at når vi er russe, og det er så artig, og vi kler oss i rødt, og vi gjør noe så mye faenskap, og vi har biler, og vi er ute hele natta og drikker, og ja. Og så var det en lørdag, så sier vi til ham, men i dag skal vi ikke gjøre det. Så sier han, hvorfor det? Nei, for vi skal se på et TV-program. Og så sier han, hva da? Nei, Eurovision Song Contest. Ja, hva det er for noe? Nei, det er verdens dårligste TV-program. Og så sier han, ja, hvorfor skal vi se på det da, hvis det er så dårlig? Nei, for det er så dårlig at det er bra. Ja, det forstod ikke han helt, som amerikansk også. Og så sitter jo vi der sånn, med sånn passe distanse til. Vi skulle se på det, men vi likte det ikke. Og så er det jo det året da Bobbysocks er med. Og alle husker jo hva som skjedde da med den nasjonale identiteten. Plutselig så vinner vi Eurovision Song Contest, som vi hadde vært med i mange herrens år og aldri klart å få noen resultater. Vi hadde liksom verdensrekord i 0 poeng. Og så plutselig så vinner vi hele skiten. Og vi ble jo helt vill. Vi ble jo gal, og han amerikaneren snakket om det enda.
Hvordan går det an at dere så dumme i hodet at dere sitter og sier at dere ikke liker det, og så vinner dere, og så alt helt wow! Og det var sånne følelser som jeg hadde til Grand Prix. Og det tenkte jeg når jeg reiste til Alta, så var alt det borte. Hvor liksom folkefesten? Hvor liksom stemningen? Hvor den liksom driven? Sånn at vi må se litt på Bobby Socks. Og så kan man jo si hva man vil, om man liker den eller ikke, men du kan spille den på enhver fest, og dansegulvet blir fullt. Nå får dere ikke høre mer. og det var jo det var for meg. Det var jo det nostalgiske. Det var det gøy. Vi vant den gangen. Jeg husker hvordan vi oppførte oss. Og alt det var helt borte. Og så jeg ble litt sånn ja, hva det som i veien da? Og så det året jeg var bare kommentator, så vant hun Guri Skanke. Da hadde jeg ingenting med utvelgelsen av låter eller noe sånt å gjøre. Og så begynner jeg å spørre, men hvem det som har skrevet disse låtene? Av 16 låter så var det 12 svenske låtskrivere. Så sier jeg, hvorfor 12 svenske? Hvorfor det ikke noen norske med? Hvorfor ikke, altså, det jo samme som på NM på ski, så det bare svensker med. Så jeg tenkte, det jo litt av det samme. Det jo noen norgesmesterskap i dette. Så jeg var liksom sånn, men det går jo ikke an, det jo helt teit. Hvorfor det ingen som skriver om det? Nei, for de skrev ingenting om Grand Prix uansett. Så det var jo minst... Ja, eller det var heller ikke interessant. Sånn at jeg bare sånn, men det går jo ikke an. Dere kan jo ikke ha 12 svenske låtskrivere i Norsk Melodi Grand Prix. Det jo utrolig kjedelig å gå til Green Room og så si dem. Og her sitter han Svante Turesson, som ingen bryr seg om, som skal reise hjem til Göteborg etterpå. Altså, det har jo ingen relevans for oss nordmenn. Og så vinner Guri Skanke, og da var jeg litt sånn naiv, ikke sant? Så jeg tenkte, ja, det her går vel bra. Vi skal reise til Helsingfors, jeg og hun, og det blir vel helt topp. For jeg begynte å spørre liksom sånn, hvorfor hun Guri Skanke med? Nei, for hun ble nummer 2 i Skal vi danse. Ja. Og jeg tenkte, ja, men da vel det et sånn kriterie for å være med i Grand Prix. Og alle vet jo hvem Guri Skanke hun fra Høy Byrd og har gjort masse i teatret og sånne ting. Men jeg kjøpte ikke helt den, så når vi reiste til Helsingfors, og hun ryker ut i semifinalen med høye kneløft og trekkbasuner, så ble jeg litt sånn men det her jo helt feil. Det jo helt feil når vi konkurrerer med hele Europa, så ser de fineste de har. Nå sier jeg ikke at Guri Skanke ikke fin, men altså, hun kommer til kort når du skal liksom, utenom kjolen, den var kort nok, men hun kommer til kort når hun skal konkurrere med østeuropeere som 20 år, ikke sant? Sånn at jeg sa bare liksom, men se på det her da. Og det her liksom fra den semifinalen i Bodø. Og jeg synes jo da, ja, det jo artig med Guri Skanke. Se hvor hun danser og så flink at. Og legg merke til, Thomas Gesson har skrevet låten. Hvem i faen det? Og så går jo jeg og spør, hvorfor de så gamle, de 2 dansere når de har med seg? Så blir alle sånn rar i ansiktet. Så sier jeg, dere dumme i hodet? Tror dere hun blir yngre for at de eldre? Så jeg fikk jo byttet de ut til finalen, men det hjalp ikke. Og da Finn 5 feil. Spansk titel på en norsk låt, skrevet han svenske, og så sender vi Guri Skanke som ble nummer 2 i Skal vi danse? Don't think so. Så og jeg jo sånn som frekk, tøff i trynet, så jeg gikk jo til sjefen min i underholdningsavdelingen, så sier jeg, hva i faen det dere tenker på? Så sier hun, hva du mener? Og hun var en sånn tøff dame. Nei, men vi kan jo ikke sende Guri Skanke med en spansk titel på. Vi kan ikke gi det norske folk når de ikke vet at de ikke vil ha. Det rart at vi taper?
For at det er jo idiotisk å sende henne av gårde med den låten. Og det hjelper ikke at hun kler av seg kjolen og har en ny kjole under. For det er ikke sirkus, det er jo en alvorlig konkurranse. Kjempealvorlig. Og så sier hun, ja, hva du mener? Nei, jeg sier vi skal faen meg vinne det her. Og det skal vi gjøre nå på full, for jeg tar over. Nå skal jeg være programleder for hele skiten. Og grunnen til det var for at det året jeg var med, så var Synnøve Svabø og Stian Barsnes Simonsen programledere, og de skjemtes av å være programledere. For den dumme musikkonkurransen, det er jo ikke noe å skjemmes over det. Og det merket at alle var sånn her, hva du jobber med i Grand Prix? Og så tenkte jeg, men det må vi jo bare snu. Og da brukte jeg sånn Anne Lindmo, for Anne Lindmo hadde en sånn metode at hun sa, vi skal faen meg ha det artigste bordet i kantina. Hva du mener? Nei, det er det mest latter der alle vil sette. Ok, jeg er med. Vi skal ha det artigste bordet i kantina. Og det skulle vi også ha med Grand Prix. At det skulle være det mest attraktive plassen, og det skulle ikke være noen lutrygget folk som gikk rundt og skjemtes at de jobbet med det. Så jeg gikk til henne og så sier jeg, ja, ok. Jeg tar over, og hun sier, ja, du skal få ta over, og så sier jeg, hvor mange år gir du meg? Jeg gir deg 3 år, så sier jeg, ja, ok, jeg skal knuse deg, og så jeg skal gi deg det før du vet ordet av det, skal vi vunne Grand Prix, så du skal bare begynne å booke til Nord Arena nå. Og det er sånn som, og det jeg sa også, det er jo at vi har 500 000 seere, vi kan jo ha over 1 million. Det er jo så artig med Grand Prix, og jeg driter jo i musikken, jeg driter i alt egentlig, men det her skal vi få opp å stå. Vi skal gjøre det relevant for det norske folk, og jeg skal gjøre det egenhendig. Men, så sier jeg, da kan jeg få lov å velge alle mine medarbeidere. For jeg hadde jo allerede klart hvem som skulle jobbe med meg. Så sier hun, nei, nå jobber du i NRK, en vernet bedrift, så du skal jobbe med alle de samme. Og da kan dere jo tenke dere hvor artig det var, når jeg går inn og sier at, ok, nå skal vi gå fra siste plass til første plass, og vi skal gjøre det nå. Vi skal låse døra for svenskene, og vi skal hive dem ut. Og alle sier, ja, sannsynlig. Vi har prøvd det før. Og så sier jeg, nei, men nå må vi tenke oss om. Og så samler jeg redaksjonen, og så sier jeg, hvordan skal vi ha det her? Ordensregler. Hvordan skal vi ha det i timen? Og det er noe jeg lærte på videregående. Første jeg gjorde, var jo, jeg husker jo, jeg var en jævel. Jeg var så slem på skolen. For det var ingen som sa til meg, hold nå kjeften, du har jo valgt det her selv, gå ut, din lille jævel. Sånn at jeg sa at vi lager ordensregler, hvordan skal vi ha det? Først, for sent komming, hvor sent kan dere komme? Og elevene er jo mye strengere enn lærerne. Så de sa jo 2 minutter. Så sier jeg, ok. Ja, hva vi gjør hvis de er 5 minutter for sent? Nei, da får de ikke komme inn i klassen. Ok, da låser vi døra. Helt enig. Og laget en masse regler, og så hengte vi de opp på... Og så hadde jeg også den metoden at jeg sa at dere vet at dere har valgt dette selv. Så dere får ikke lov å sitte og snakke når jeg snakker, for da ødelegger dere for de andre. Og det er jo helt logisk, det forstod de. Så når noen begynte å snakke, så peker jeg jo bare på den regelen. Det er ikke lov å snakke i timen. Og det var ingen som lærte meg når jeg gikk på videregående selv. Så det var en veldig enkel metode. Så det begynte vi også med. Vi laget regler, og jeg hadde jo masse folk på 50-60 år i min redaksjon som ble helt sånn, ordensregler. Jeg levde, hold kjeft. Nå hører dere etter, nå skal vi lage ordensregler. For jeg gidder ikke å sette på disse møtene mens dere sitter i telefon, eller sitter på nettet, eller... For vi skal behovsprøve alt vi gjør, og vi skal være så effektive som mulig, og det er nesten sånn at vi skal stå av møter, for så raskt skal de være. Ok? Og så skal vi behovsprøve alt. Jeg forstår ikke hvorfor redaksjonsassistenten skal være med å velge ut låter. Det har de ingen kompetanse til. Vi må behovsavklare hvem er det som gjør hva i vår redaksjon. Og hvem er det som er sjef for hva. Og så må vi lære hverandre å spille hverandre god. For vi spiller ikke tennis, vi spiller fotball, vi er et lag. Og vi er aldri bedre enn den dårligste spilleren vi har. Så nå må vi må snu alt, og det var liksom hele min metode var liksom å gå inn i lag med de som har jobbet der før og sagt i 100 år at de har prøvd alt før. Så sier jeg, men vi skal vinne det her. For så er det ikke noe vits å være med. Så da hadde vi laget ordensregler, og det var interessante regler. Og de hadde jo også masse innspill på hvordan de syntes at vi skulle oppføre oss, ikke sant? Og så var det en sånn lei tendens med sånn baksnakking. Og litt for mye sånn der, hvordan man har det hjemme.
Sånn jeg sa at vi må objektivisere, vi må slutte å være så subjektive i det vi må gjøre. Vi skal ha 1 million seere, og så skal vi lage det beste TV-programmet. Og da bryr jeg meg ikke om hvordan du har det hjemme. Jo da, jeg bryr meg om det også, men vi må ikke bruke arbeidstida på det. Vi må bruke arbeidstida på å gjøre det vi skal gjøre, og det er å lage det beste programmet. Og så sier jeg, og nå lager vi noen mål som vi presenterer for hele avdelingen på neste mandagsmøte. Og da spør jeg først, hvorfor er vi med i Grand Prix, eller Eurovision Song Contest, det heter. Nei, jeg vet ikke, sier de. Ja, er det for å tape eller for å vinne? Nei, det er jo for å vinne. Ja, ok, da er det første mål, vi skal vinne Eurovision Song Contest. Ja, det er jo kanskje litt lurt. Ja, og det skal opp på veggen. Skal vi bli spillet på radioen? Guri Skanke fikk ikke platekontrakt, hun ble ikke spillet på radioen, hun ble ingenting. Hun ble en fiasko. Så sa jeg, skal vi bli spillet på radioen? Ja, vi skal bli spillet på radioen. Skal vi selge plater? Ja, vi skal selge plater. For når jeg var liten, så husker jo jeg at det sto Grand Prix-vinner på platene som du kjøpte på bensinstasjonen. Og det tenkte jeg, det må vi få tilbake. Og så lager vi disse målene. Hvor mange seere skal vi ha? Vi har jo 3 delfinaler, så har vi en finale. Nei, 700 000, for da hadde vi 500 000. Nei, vi sier 1 million. Det er mye artigere å lage et høyere mål, og så heller jenke seg ned, enn å lage et, hårete mål er det viktigste av alt. For det er ikke noe vanskelig å jekke seg ned når du ikke når det. Og så hadde jeg kjenner masse gründere, og de er veldig sånn, når vi når målene, så må vi feire dem. Da er det frem med bløtkake og champagne, og så feirer vi målet, for da husker vi det. Jeg har vært på så mye seminarer og kurs og med NRK, hvor vi har laget og skrevet fine ord på ark som vi har kastet etterpå. Så for meg så var det så utrolig viktig at de målene skal henge på veggen, sånn at vi ser dem hele tiden, så vi vet hva det er vi holder på med. Sånn at noen begynner å skli ut, så kan vi bare peke på de målene og si, det er det vi skal. Og så begynner det jo å nærme seg da. Og så sier de plutselig, men du, for da fikk vi sånn innsendt 50 låter. Når tid skal vi få de der låtene? For jeg hadde jo låst døra for Sverige. For jeg fant jo ut også at de låtene vi fikk fra Sverige var de som ikke fikk være med i den svenske Melodi Grand Prix. Så vi fikk skiten deres. Og da ble jeg jo enda surere. Og så sier jeg til de som jeg jobber med, jo, vi skal gjøre det snart. På mandag skal vi få den første låten. Og så tenkte jeg, helvete, nå har jeg... Oi, hvor begynner vi? Og jeg tenkte, jeg forstod at jeg måtte treffe blink på første forsøk, for ellers fikk jeg ikke med meg de som var negative i redaksjonen. Så jeg satte på en sånn høyttalertelefon, og så ringte jeg til en jente som jeg møtte venninna til mora igjen i kantina på NRK, så kom en CD til meg og sier, hør på den her. Så hørte jeg på den CD-en, og så sa jeg, det her er jo helt genialt, det er jo fantastisk, hvorfor er ikke det gitt ut? Nei, det er ingen som vil gi henne ut. Så ringte jeg til alle plateselskapene, og så sier jeg, hvorfor gir dere ikke henne ut? Nei, for hun er en bitch. Og så sier jeg, en bitch, hva dere tror Madonna er? Hva dere tror Rihanna er, ikke sant? En mann er ambisiøs, men en jente er en bitch. Så jeg ringte til henne, og så sier jeg, du, de sier at du er en bitch. Om en bitch så mener jeg en babe in total control of herself. Så gi ut alt selv, gjør alt selv. Men det jeg glemte å si, det var at hun ikke skulle hekle klærne sine selv. For sånn ble hun seende ut. Hun heter Mira Craig. Og hun ringte jeg til, og så sier jeg, du, jeg jobber med noe som heter Grand Prix, det vet jeg kanskje ikke du hva er, for du ser vel mer på MTV, tenkte jeg. Og så sier hun, jo, jeg vet hva det er. Og så sier jeg, ja, og nå vil jeg ha en av de låtene på den plata som jeg hørte, som du ikke har gitt ut. Nei, jeg har en annen som jeg skrev når jeg har 14 år. Yes! Det er det handler om, det er historiefortelling. Sånn at jeg kunne ringe til Vega og si, hun skrev når hun var 14 år. Hvor rørende er ikke det? Og så sier hun Mira, og så sier jeg, send den til meg på MP3. Vi var faktisk kommet så langt da. Og så sier hun, nei, jeg har den bare i hodet. Ok, hva gjør vi da? Nei, jeg kommer hjem til deg. Og da satt jeg jo med alle disse her, ja, men folkene rundt meg, så de trodde jo ikke sine egne ører. De hadde jo aldri ringt til henne. De sa jo at de hadde ringt til alle, men de hadde jo aldri ringt til henne. Så jeg sier, ja, men da møtes vi hos meg om en halvtime, så vi heiv oss i en maxitaxi i hele redaksjonen, og så kommer hun inn, og så stiller hun seg på gulvet, og så synger hun sangen sin. Og så går hun ut, og så sier jeg tror faen at den kommer til å vinne hele skiten, sier jeg. Og så sier de andre, ja, men det kan du ikke si, vi er ikke hørt i 17 andre. Så sier jeg, hold nå kjeften, det er jo mye artigere å tenke på at den kan vinne.
Det jo folket som skal bestemme. Det mye artigere å være I ja-fasen enn å gi meg nå ikke motstand på alt jeg sier. Ja, ok da, ja. Men hvem som skal synge den da? Og så tenkte jeg, hvem som skal synge den? For hun ville jo ikke være med, for det var jo ikke status da. Så da tenkte jeg, hvem som skal synge den? Hva med hun der Maria Haukås fra Senja? Hun må jo kunne synge den. Nei, vi har spurt henne 7 år på rad, og hun har sagt nei. Så sier jeg, hører dere selv? Jeg har jo faen ikke spurt henne. Ring til henne I morgen og si at hun kommer hjem til meg på lunsj. Ok, og de ringte og Maria kom med boblejakka og sette seg ned og hadde bestemt seg at hun ikke skulle være med. Og så sier jeg, du, hvorfor kan ikke du være med I Grand Prix? Nei, jeg gidder ikke. Og så sier jeg, ja, men si nå hvorfor du ikke skal være med. Så jeg klarte nå etter mye om å mene at hun sa at nei, det dårlig. Det for dårlig. Og så sier jeg, hva du gjør nå da? Nei, jeg jobber på danskebåten. Jeg synger på danskebåten. Ja, for det så bra. Det helt topp det, Maria Haukås. Fortsett med det. Og 9-12 liter vin senere, så hadde jeg klart å overtale henne. Hun sikkert samisk også, fra Senja. Og 1 år etter det igjen, så får jeg tekstmelding hos henne. Per, tusen takk, jeg har fått meg nytt bad. Så sier jeg, og du har fått gitt ut en plate som du aldri hadde fått gitt ut hvis det ikke vært for at du var med I Grand Prix. Og så sier jeg til hele gjengen, altså vi går jo gjennom alle disse rundene med delfinale og alt mulig, og Maria vinner, ikke sant? Og jeg forstod jo at hun kom til å vinne for at hun en krutegod artist. Og fremdeles da hadde vi litt sånn rusk I maskineriet for at vi hadde liksom ikke kommet dit. Vi hadde jo bare en jumbo-plassering året før. Sånn at jeg hadde begynt å få folk I ja-fasen rundt meg. At de var med på disse målene. Vi skulle vinne. Så sier jeg, nå reiser vi til Serbia, til Beograd. Og Maria og Mira Craig har ikke vært med dit. De har aldri vært I Serbia. De vet ikke hvordan Grand Prix Og så hadde jeg vært der året før og da, med Guri, og da hadde jeg sett, hvordan flagg det der? Nei, det Georgia. Ja, hva de så vill for? Alle får gå med georgiske flagg overalt. Nei, for det en liten nasjon, de har veldig identitetsproblemer, og de har lyst til å vises. Og de vistes jo for meg. Jeg forstod det med. Jeg sa jo da når jeg var kommentator. Og nå det klart for Georgia sin melodi. Det de stolteste her nede. De går rundt og vifter med flaggene sine I gatene. Da hadde de jo vunnet. Og det sa jo alle de andre kommentatorene også. Og så sa jeg til produksjonslederen min, nå pakker du ned de største norske flaggene vi har, og så fer vi ned dit, og så vi en olympiatropp, og så oppfører vi oss som noen vinnere, sånn at Maria tror at hun skal vinne der. Og vi, uansett hvor vi gikk, jeg gikk først. Og det var med flagg. Og det var jo ikke tvil om at det var jo ingen som visste hvor Norge var. Og spesielt ikke de nye østblokklandene, ikke sant? De brydde seg jo midt I ræva. Men når vi kom gående med de svære flaggene, så måtte de jo ta stilling til det. Hvem det? Nei, det nordmenn. De gale. Ja, men de skal faen meg vinne det her også. Og så ser jeg at Maria blir høyere og høyere. Fra 1,65 til snart 1,80. For at hun begynte å tro på det, for vi oppførte oss sånn. Så når hun I finalen, så blir jeg oppringt av Lørdagsrevyen, så står jeg utfor den hallen som vi skulle, og så sier hun Nina Oving, Per Synnes, hvordan kan du si at Maria Haukås skal vinne Eurovision Song Contest? Så sier jeg, Nina Oving, ring han Kjetil André Aamodt og spør hva han tenker når han står på startstreken. Jeg skal bli nummer 7! Ikke faen, jeg skal vinne! Og det forstod jo alle. Og ikke minst om Maria. Og vi for og gikk der, og så hadde vi, før vi dro nedover, så kom det en svensk koreograf, han som jobber med Carola. Og jeg kan ingenting om dans. Så han kom inn, og så laget han noen sånne bevegelser, at hun sier, true, true, true. Og så sier jeg, hvorfor gjør hun det? Og det igjen sånn bare nysgjerrig. Og da blir han med en gang, skal jeg ta det bort? Nei, jeg spør bare, hvorfor gjør hun det? Hva motivasjonen? Hvorfor gjør du det? Nei, for hun må ha en signatur. Så sier jeg, hva du mener signatur? Jo, en 8-åring må kunne si til mora si, jeg har lyst på den sangen. Du smart. Jeg sluttet I NRK hvis ikke du begynner. Og det gikk jeg sa til sjefen min, han begynte. Nå har han tatt over hele Melodifestivalen I Sverige, og der har de 9 millioner seere. Og en helt fantastisk fyr. Og vi reiste til Serbia, og hun søng True, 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 og så sier han også, hvor mange tror du som har blå kjole?
Så sier han, nei, jeg vet ikke. Ja, kanskje 10 stykker. Og så sier han, ja, enda viktigere at hun må vises. Og så kommer vi ned dit, og så ser jeg koristene. Det er jo helt gul i håret. Dere har jo sunnbleka håret på dem. Ja, for folk skal se hvor vi kommer ifra. Vi er norsk. Da er vi jo gul i håret. Og jeg sa, ok. Hvis det er analysen, så er det helt greit. Så vi reiser med gult hår, og så sier plutselig han samme svenske, du, de guttene er ikke så fine, koristene, vi setter dem litt bak. Sånn at de bare de fine jentene foran. Now you're speaking my language. Og borte var jazzballetten, og her kommer hun Maria i Serbia, som trodde hun skulle vinne. Og det vi lærte også, det var jo at alle de andre nasjonene hadde lyst til å vinne, ikke sant? Ukraina, det var det viktigste i hele verden. Det var viktigere enn fotball-VM at de skulle vinne Grand Prix. Så de brukte jo alle pengene de hadde. Og Maria kommer med en Lindex-kjole til 150 kroner. For det var det vi hadde råd til. Men ikke sant, ideen koster jo ingenting. Melodien koster jo ingenting. Og når vi er nede i Beograd, så sier han ene koristen, når hun sier, hvorfor svarer ikke vi, Og så sier du er også genial, herregud, skal vi gifte oss? Sånn at, og da ble det sånn. Og ikke sant, forstår dere hvor mye artig det å være i den ja-fasen? Din idé, vi setter pris på den, kom igjen, den går rett inn. Og du skal få så mye kredit i himmelen som du ikke aner, for vi gjør det i hvert fall ikke i lønn. Hun var en favoritt. Og her kommer det han koristen sa. Hvorfor svarer ikke vi når hun sang U? Så på plata så ser det bare hun som sier U. Og se på det jævlbleka håret. Og så sa jeg også til frisøren, og Maria har jo sånn hair extension, det vises jo. Og så sier frisøren, ja, og Celine Dion hadde monobryn og hun vant Grand Prix. Det skal være troverdig. Se løs håret. Og her kommer heisknappene, 9., 7. og 3. etasje. Og så kom jeg hjem, og vi ble nummer 5. Og jeg går på mandagsmøte i underholdningsavdelingen, så sier jeg vi følger plan. Nå er vi nummer 5, neste år så vinner vi. Sannsynlig. Så sa jeg bare stekk og piss alle sammen, jeg skal vise dere. Og så kommer jeg hjem, og så fer jeg på fjellet. Jeg har en fin hytte på fjellet. Og så setter jeg meg ned, og så ser jeg på de som slo Maria. Hva var det de hadde som ikke Maria hadde? For jeg mener fremdeles at Maria hadde den beste låten. Men ikke sant, vi kommer til kort når Ukraina sender sin Wenche Myhre, bare 40 år yngre, med det korteste skjørtet i hele verden, og de fineste guttene i hele verden. Og da har vi gått ifra homofile jazzballettdansere til liksom de tøffeste guttene i klassen. Og så går jeg og spør, hva er det slags kjole? Nei, det er en Christian Lacroix. Åja, hva den kostet? 60 000. Ja, og da kommer jo Maria sin 150 kroners kjole fra Lindex, ikke så høyt opp. Og så hadde han med seg en sånn svær sånn glassboks. Og så sier jeg, hva den kostet? Nei, 1,5 million. Ja, det har vi heller ikke råd til. Det var jo litt dumt. Men se på her. Og så heter hun Ani Lorak. Så sier jeg, hvorfor heter du Ani Lorak? Er det et vanlig navn i Ukraina? Nei, det er Karolina baklengs. Men det er artigere å hete Ani Lorak enn Karolina, for det er så mange som heter det. Ok. Ikke sant, bare diamanter og faenskap på den der. Og følg med nå, signatur.
Og så går jeg og spør, hvem han der? Hvor han kommer fra? Nei, han svensk. En han inne I buret der, han fra Hviterussland. Åja, hva det kostet? Nei, kostet ingenting. Alle vil jo være med I Eurovision. Åja. Og tenk på de der som for å vasa bak og Guri Skanke, og hadde mer lyst på å være andre enn å Guri. Og det her helt tydelig, det jo et spill, ikke sant? Det noe kurtisering her. Følg med når de... Signatur. Og så spurte jeg Ingrid Lorentzen, som sjef for balletten, hva heter denne dansen? Nei, det jo Bob Fosse. Hvorfor det? Nei, for alle beveger seg I samme retning, danser sånn. Åja, da lærte jeg det. Og se hvor lyst de har på, de bærer. Og igjen så går jeg hjem og så tenker jeg, vi må jo ha sånne dansere. De begynner, etter hvert så tar de salto og slår hjul, og det ikke måte på hva de gjør. Og mens Maria får å gikk litt sånn her. Ikke sant? Det jo ikke så sexy. Og så kommer hun fra Hellas, som heter Kalomira. Det høres jo ut som når du har spist I Hellas en gang. Men hun får å sprang I gangene og snakke amerikansk. Så sier jeg, hvor du fra? Nei, jeg fra New York. Så sier jeg, hvorfor du med for Hellas? Nei, for han pappa har spist en kebab en gang på 70-tallet. Ok, og samme der også, ikke sant? De sender den fineste, eller de har ikke fine nok I Hellas, så de henter fra USA. Og det jeg lærer her alle forstår at dette gresk. Det ingen som I tvil om at dette gresk musikk. For de bruker tradisjonelle instrumenter. Samme danserne, de danser og ja, bærer rundt. Helt opp. Og så det, til slutt skal vi se på Armenia, og det en plass som jeg ikke visste eksisterte. Og den eksisterer nesten ikke, for de faktisk en enklave inni Aserbajdsjan, som I krig med Aserbajdsjan til enhver tid. Hvis du stemmer på Armenia når du I Aserbajdsjan, så blir du innkalt til politiet. De følger med på telefon. Så krise. Men det også artig. Og da tenker jeg, hun heter Sirusho, ja, det tenker jeg, det sikkert et navn I Armenia. Og når hun begynner å synge, så høres det ut som hun lokker på kyrne. Så jeg går og spør, hva det hun gjør I begynnelsen? Det noe joik, eller, altså, hva det? Nei, det ingenting, bare tull. Åja. Men det høres autentisk ut for meg. Jeg tenker det sånn de synger I Armenia. Og igjen, hør instrumentet. Duduk heter det. Det deres nasjonalinstrument. Og da spør jeg jo han, koreografen min, den her dansingen, det ligger bare og gnukker på gulvet. Og så sier han, prøv å gjøre det, du. Det det vanskeligste innenfor dans, det de gjør. De røyser blant annet rett opp ifra gulvet, det går ikke an. Det helt umulig å gjøre det som en... Og det forstår jo folk, for det jeg forstod etter hvert, det var jo at vi har jo noe som heter So You Think You Can Dance, og norske talenter. Så alle de rekruttert fra de andre lignende showene. Så hjemme var de jo store stjerner fra det, og det forstod jo ikke jeg før jeg begynte å spørre hvor dere har lært å danse om. For vi hadde jo bare tilgang på disse jazzballettguttene. Så vi hadde jo ikke sett på TV 2 og sett på de andre kanalene som holdt på med noe annet. Sånn at jeg ble litt sånn, åja, det kjempeinteressant. Men vi reiser hjem, vi har blitt nummer 5, vi har blitt slått av disse, og han som vant, han hadde til og med seg en kunstløp, en som gikk på skøyter på scenen.
Og da tenkte jeg, herregud, må vi ha med oss som Bjørn Dæhlie for å vinne? Men uansett, jeg hadde gjort meg noen tanker igjen. Jeg hadde jo ikke noe kompetanse, men jeg kunne jo stille. Jeg er jo en seer. Og det er jo samme som alle gründerne. Jeg kjenner han Petter Stordalen, han bygger jo ikke hotell, han kan jo ingenting om hotelldrift. Men han er jo en kunde. Så han er kunde i sine egne butikker. Og de beste gründerne er jo de som går inn og ser hvordan har vi det. Når jeg lager fest hjemme, så går jeg ut, og så går jeg inn og så tenker jeg, er det her en fin fest? Ja, det er en fin fest. Og det gjør vi litt for lite. Jeg tenker også det, når jeg var lærer, så sa jeg til de andre lærerne, kan ikke dere komme og høre på en undervisning jeg har? Og så sier alle, er du gal? Tør du det, liksom? Så sier jeg, jeg har jo ikke noe skjul. Men jeg synes det er så rart at det ikke er en praksis, at man evaluerer hverandre, men med positive fortegn. Jeg har ikke lyst på kritikk, men jeg har lyst på kritikk, som det heter. Jeg har lyst til at dere skal gi meg konstruktive tilbakemeldinger på hva som jeg kan bli bedre på. Og det var jo akkurat det her. Så vi gikk hjem, og så måtte vi revidere målene våre. Var Maria populær? Ja, hun var populær. Vant vi? Nei, vi vant ikke. Vi ble nummer 5. Men check, det er bra det. Vi kom ikke til finalen året før. Og så nummer 2, solgte hun plata. Gjett om hun solgte plata. Hun var nummer 1 på VG-lista og mest spilt på radio. Men vi hadde ikke skrevet at hun skulle bli stor i resten av Europa også. Hun var nest mest spilt på svensk radio. Så da måtte vi revurdere, lage enda mer hårete mål. Så da skrev vi at neste år så skal vi også være store i Sverige. Lite visste vi. Men ja, så vi revurderte de, og så feiret vi de målene vi hadde, og så tok vi det opp i plenum som at alle de som var med, at hele avdelingen, kringkastingssjefen, alle var klar over hva vi holdt på med. Og var med på de målene, ikke sant? Og de syntes jo det var superspennende at denne likegyldige, kjedelige konkurransen nå var inne i en sånn fase hvor vi skulle vinne. Hvor vi virkelig hadde ambisjoner. Så alle gikk jo rundt og skula på oss og lurte på, det må være jævlig artig å jobbe med de folkene. Vi hadde allerede begynt å få det bordet i kantina som vi skulle ha. Og så sitter jeg hjemme og gått gjennom analysen og funnet ut vi må jo ha noen dansere som er like bra i hvert fall som hun der fra Ukraina. Og som kanskje har lyst på hun som danser i midten og ikke hverandre. Og så sitter jeg og så ser jeg på Norske Talenter. Og så kommer det noen som heter Frikar, som danser halling med breakdance. Og så tenker jeg, det er Gud, eller hva det heter, som har sendt de ned på jorda til meg nå. Og så får jeg tak i nummeret til han. Og ikke sant, jeg tenkte på autentisitet. Hvor autentisk er det? Hallingdans, ikke sant? Men når du begynner å tenke etter, så er det jo ikke så ulikt andre dans. Jeg så noen bilder ute av noen som danser rundt i kofta, ikke sant? Som er akkurat det samme som de gjør i Tyrkia. Så de gjør mange plasser som er sånn transedans. Og det tenkte jeg også da, at den hallingdansen som er, ikke sånn transe, men sånn at du blir transe. Det er nærliggende i Grand Prix, tror jeg, men at du snurrer så du blir svimmel. Og så ringer jeg til han Hallgrim Hansegård, hvor autentisk går det an å bli. Og så sier han, så sier jeg, hvor du kommer ifra? Nei, jeg kommer fra Valdres. Jeg forstår ikke hva du sier, kan du snakke engelsk? Og så inviterer jeg dem på møte, og så sier jeg, dere skal være med i Grand Prix neste år, men jeg vet ikke hva dere skal gjøre. Dere skal bare være med. Ja, men det er vi med på. Og det er jo klart at når jeg er sånn her, dere skal være, og min metode er, jeg lager mat ifra grunn. Jeg baker brød og lager suppe, og jeg lager pizza, jeg lager alt. Og du biter ikke den handa som før det, har jeg lært hos mamma. Og det er ingen som takker nei til meg etter jeg har gitt dem mat som jeg lager selv. Og det er ingen som tror at noen kan bake brød lenger, og det kan jeg. Og så har jeg dem, og så kommer det en jente til meg som er låtskriver og artist, og så sier hun, jeg har noen låter, men jeg vil ikke være med i Grand Prix. Så sier jeg, nei, men du kan jo spille de. Og så spiller hun de låtene til meg, og så sier jeg, de var kjempefine, de må du gi ut i går, ikke sant? De er så fine. Så jeg ringte til plateselskapet og ordnet sånn at hun får seg platekontrakt, hun skal ikke være med i Grand Prix. Men så blir hun så tent av meg, at jeg engasjerer, at jeg inspirerer henne sånn at hun får rett hjem, og så skriver hun en til låt, og så ringer hun meg morgenen etterpå, kan ikke du komme i studio og høre på den låten? Og så tenker jeg, gidder jeg det? Det er jo strengt tatt ikke min jobb. Det er derfor vi har plateselskap og sånn. Men så sier jeg skal nå gjøre det. Jeg er jo sånn, igjen så er jeg han der som rekker opp handa, så jeg ender jo opp med å sette på mye tid som jeg aldri får igjen. Men jeg er ferdig til henne, og så er mannen der som hun skriver låta med, og så sier jeg til han, kan du jobbe med? For jeg er jo hele tiden på jakt.
Når jeg jobber med Gaute Ormåsen, check, han skal jeg med. Og så jobber jeg med en som heter Alexander Rybak. Ja! For vi skal til Russland. Han russer. Han var jo med i kjempesjansen. Vi skal jo vinne hele skiten. Middag hos meg i morgen. Og det er jo ingen som sier nei når du sånn. Sånn bedende påståelig. Og Alexander Rybak kommer hjem til meg med han produsenten. Og så viser han alt det jeg visste dere. Og så sier jeg vi skal til Russland. Og tenk deg du, lille russer, når vi sitter på den norske pressekonferansen etter vi har knust alle andre, så snakker faen meg du russisk. Og da ser jeg lyset går på i øynene på han. Og det er jo store øyne å få lyset på. Og igjen da, så tenker jeg at det er et sånn berøringspunkt, ikke sant? Der han går ifra en selverklært fiasko til å bli verdensmester. Og gutten, jeg forklarte han at vi må gjøre det universelt. Du har denne jævla fela di. Det tror alle deres nasjonalinstrument, men vi tror det er vårt. Jeg har frikar, de skal danse rundt deg, bla, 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 bla. Og han sier, men jeg har jo en ballade. Jeg har piano hjemme, så han setter seg ned, og så spiller han I'm in love with a fairy tale. Hva frikar skal gjøre da? Skal han stå i ro? Så jeg sa, nei, skjemmes, gå hjem og skriv den om. Så spiller jeg Fanitullen til han. Dere husker Fanitullen? Så vi skal ha en sånn riff på den her, ikke sant? Det må være en ordentlig hook. Og jeg glemte å si at vi hadde jo nådd alle målene i forhold til seertall. Vi gikk fra 500 000 til 1 million med Maria. Det ble relevant. De begynte å skrive. Vi hadde en presseplan. Vi syntes overalt. Vi varte hele året. Og med Rybak så tenkte jeg bare, herregud, det her blir skummelt. Men igjen så skulle jeg jo vi skulle ha 21 låter, så jeg skulle ha 20 til. Men han var den første jeg hadde, og det var sammen med Maria. Hun var også den første jeg hadde. Ikke at det var noe omen, men jeg forstod jo da med at hele denne tanken igjen, så er det historiefortelling alt handler om. En hviterusser som har flyktet fra hjemlandet sitt med familien sin og bosatt seg på Nesodden i Norge og blitt mobbet som barn, skal ta hevn på hele fuckings nasjon og hele verden og Hviterussland og alt. Topp stemning. Og det er så kjempeenkelt å kommunisere ut. Budskapet er så klart at det var jo ingen problem å snakke om å oppføre seg som en seierherre. Han var jo seierherre i et år. Jeg hadde den låten i juni. Og så er jeg sånn, igjen, Alexander, nå må du sette et annet mål, for jeg gidder ikke mer masing om det her, at du skal vinne. Ok. Så sier han til meg at, ja, da skal jeg spille min første konsert i den nye operaen. Da var operaen helt nybygd. Og så har jo jeg lyst, da kommer jo mamma opp i hodet på meg, og da har jo jeg lyst til å si, du, din jævla det lille russer, skal du vel faen ikke spille noen konsert i operaen? Som jeg også blitt oppdratt til når jeg skulle flytte til England og studere. Du skal vel faen ikke til England? Ja, lykke til. Og i stedet for så sa jeg, vet du hva, Alexander? Vinn Grand Prix, så skal jeg ordne at du skal spille i operaen. Selvfølgelig skal du spille i operaen. Hvorfor skal du ikke det? Men jeg tenkte jo inni meg, det skjer jo aldri. Men det er mye artigere for han å gå og leve i et år på at han skal spille i operaen. For jeg hadde jo sagt det. Og så tenker jeg også, hvordan har han Petter Stordalen? Hvorfor ringer han til meg når han skal si at jeg skal bli den største hotelleieren i hele verden? Jo, for jeg sier jo, selvfølgelig skal du det. Du er helt topp. Du er jo helt super, i stedet for å si, nei, vet du hva, det tror jeg Donald Trump skal være. Og det forstår jeg, og det er mye artigere, og det er ikke ja-mennesker, men det er folk som inspirerer deg til å nå, sette håret til mål og gjøre det. Og da gidder du ikke å ringe til dem som sier, ja, men nei, jeg tror ikke. Så Alexander, han vinner sin første delfinale, og så ringer han til meg og sier, nå kan du ringe til operaen. Han sier, nei, du skulle vinne hele jævla skiten. Så vinner han hele jævla skiten, så forsvinner han ifra festen, og alle, hvor gikk han Alexander? Sier han, nei, jeg vet ikke. For han gikk jo hjem for å legge seg, for han skulle jo til meg 9:00 på søndagen, og ringe på for å si, nå skal du ringe til operaen. Så måtte jeg si, ja, men Alexander, operaen er jo stengt på søndager, så jeg ringer dem i morgen. Og så tenkte jeg, herregud, nå må jeg jo ringe til operaen. Og så ringer jeg til operaen, og så sier de, det er veldig rart at du ringer nå. For vi sitter i et møte, men jeg ringer deg tilbake om 20 minutter. Og så la jeg frem saken, den første klassiske utøveren som har vunnet Grand Prix, som kan ha en klassisk konsert hos dere, men med Fairytale, selvfølgelig. Og hvis dere er smart, så boker dere han nå, for han kommer til å vinne hele skiten.
Og så sier han, pressesjefen på operaen, ringer han tilbake, sier han 11. august. Ringer jeg til Alexander Rybak, sier hva du gjør 11. august? Nei, jeg vet ikke når jeg skal spille i operaen. Ha det! Så selvfølgelig tror han at jeg kan flytte fjell. Så det var ikke noe problem å reise til Moskva med han og oppføre seg som en vinner. Og vi hadde med oss flagg, og de var større, enda større, og det var ikke noen som var i nei-fasen lenger. Da gikk de alle, da var det krangel om hvem som skulle gå først. Så vi hadde endret en hel kultur gjennom praksis, ikke sant? Gjennom liv og lære at det må henge sammen, sette oss mål, lag ordensregler, følg de til punkt og prikke, forventningsavklar, hvem gjør hva, spill hverandre god. Ikke sant? Når hun bleika håret, så fikk ikke noen lov å si at hun ikke skulle gjøre det. Så hun ble jo en god frisør. De som kjøpte klær, ikke bland dere opp i det, det er ikke noe motepoliti her. Vi har ansatt dem for å være kostymører, da skal de få lov å være det. Så vi ble sinnssykt gode. Og når Alexander Rybak kom, når den kom med litt for stor vest, så sier jo jeg, i stedet for å si hvorfor er den for stor, så sier jeg, nei, jeg forstår jo at den skal være for stor, for alle har jo for stor vest, og det er troverdig. Han ser ut som han som bor i nabohuset. Han har jo så store øyenbryn, ja. Det hadde Celine Dion også. Så jeg begynte å lære meg ting jeg også. Og da, tenk på det, da når vi kom hjem, da står jo nesten statsministeren på Gardermoen og venter på oss. Ifra at hun Guri skjemtes og kom hjem. Så kommer vi, så er det faen meg full stinnbrakke, og det er brannbiler som sprayer ned flyet, og det er ikke måte på hva vi gjør. Og han vant årets spellemann, og alle målene måtte vi bare liksom revurdere, for han var nummer 1 i hele Europa. Han var millionær over natta. Han, den gode russeren han var, som hadde blitt mobbet på Nesodden, tok båten fra Nesodden til Aker Brygge hver dag for å gå på Baretua. Så han hadde jo bestandig tenkt at når jeg blir millionær, så skal jeg bo her. Så det var jo først han gjorde, kjøpte seg hus på Aker Brygge. Støkt. Men, du kan ta russeren ut av Hviterussland, men aldri Hviterussland ut av russeren. Så her er det Alexander Rybak som oppfylte alle målene vi hadde satt oss, og snudde hele trenden. Og ikke sant, jeg forstod jo det på 17. mai når alle korpsene spiller Fairytale, da hadde vi vunnet. Vi hadde gjort det Bobby Sox gjorde det året, men vi hadde gjort det mye mer planlagt, det var mye større strategi. Vi hadde endret ledelsen, vi hadde endret alle hvordan vi oppførte oss, hvordan vi snakket til hverandre, hvordan vi jobbet videre, og hvordan vi beja alle rundt oss. Og det er ikke en av de artistene som var med av de 21 som ble slått av Alexander Rybak, som ikke unnta han det, for de fikk akkurat samme trakteringer med hjemmebakt brød og oppfølging fra et fenomenalt fotballag. Og det goes to show. Nå er de nede. Når jeg sluttet, så sluttet jo alle som jobbet med meg. Og nå er de nede i 500 000 seere igjen. For de gjør ikke sånn som vi gjør. Det er skitenkelt. Til å sette seg mål, følg dem. Lag ordensregler, følg dem. Forventningsavklare, hvem gjør hva? Spill fotball, ikke spill tennis. Ikke vær egenrådig, lytt på de andre. Pass på det med møtestrukturer, og må alle være med på alt hele tiden. Må vi kaste bort så mye tid. Så her er han. Nei, ja, her ser du. Her var målene vi satte etter Maria. Vinn, Eurovision, over 1 million seere. Vi fikk 1,8 når han vant. Skap biprodukter, så at vi lager masse andre programmer, radio og TV. Selv plater i Norge og Sverige, men vi selger i hele Europa. Radiospilling, det ordner vi. Lag presseplan, skape overskrifter, forsida, synlighet. Unngå likegyldighet, bli relevant på godt og ondt. Jf. Sverige. Altså, jeg var general, jeg fikk masse kjeft i aviser, men det var helt sånn topp. Og igjen så var jo ikke det personlig, det var jo en jobb jeg gjorde. Vær bred og troverdig, skap nye artister og ivareta de gamle. Vi hadde jo blant annet Jahn Teigen med som pauseinnslag, hvor han gjorde en sånn medley på alle sine hits. Og da kom han til meg etterpå og så sier han, Per, du har reddet livet mitt. Nå er jeg jo blitt stjerne igjen. Og nå har han jo det medley-showet som han hadde i Grand Prix først. Og så sier jeg, du har gjort det på egne ambisjoner. Ja, men det er jo ingen på NRK som har ringt meg på 20 år. Så det er jo noe med det, ikke sant? Ta vare på tradisjonen og finne ut hva som er viktig. Så her kommer han. Og tenk, jeg hadde jo et litt forklaringsproblem med de guttene som danset rundt han. Hvem de har løst på. Men det løste jeg. Bare se hvordan jeg løste det.
Han er ikke noe spesielt god å synge, men det har jo ikke noe å si. Her kommer faen i tull. Og her kom svaret på hvem han skal gå til sengs med i natt. Det er de budeiene. Oi. Med nybleika hår og utover krølla. Så det var det. Sånn snudde vi det. Så håper jeg at dere forstår parallellen til læreryrket. Ja, gjør dere det? Og ikke minst det samiske. Jeg har jo sagt, jeg er så sur på Mari Boine at ikke hun tar grep og sørger for etterveksten sin. Ikke håretterveksten, men etterveksten i form av artister. At ikke hun bruker sin kompetanse på å bemektige nye, yngre folk, og bruke sitt nettverk for å få opp folk. Så det har, men det tror meg, hun vet det. Og hun har jo blessa meg og sagt at jeg kan gå i Kautokeino-kofte, men jeg gjør det ikke likevel, selv om Mari Boine har sagt det. Allo gikto bjera. Vi har jo sikkert masse spørsmål til det, og det første jeg lurer på, når det er Grand Prix. Vi har jo samisk Grand Prix her i Kautokeino. Det vet du vel? Det vet jeg. Ja. Hvordan kan vi jobbe sånn i kort? Men akkurat samme som meg. Sett håret til mål. Bli sedd. Jeg tror et problem er jo faktisk at dere er i påska. For at jeg tror at NRK har et problem med å bemanne. For at det er røddager, som vi kaller det. Altså, at det er et problem. For dere må ha media med dere. Dere må ikke ha dem mot dere. Sånn at det tror jeg er en veldig god... Og så tror jeg at man må sette... Altså, Mari Boine må skrive låter. Altså, dere må ha det beste vi har. Ok, det var gode tips. Men nå til lærerverden. Har dere spørsmål for jeg fyrer løs? Har du? Spørsmål? Ja. Det var ikke et spørsmål. Det har du også. Jo, men det tror jeg man vil se. Folk spør meg, vi skal på julebord, hva skal jeg på meg? Så sier jeg, alle har jo noen som er flinkere enn deg med klær. Spør nå dem. Ta nå med deg, altså, finn ut hva slags kompetanse har de ulike. Vi har jo forskjellig kompetanse. Jeg går og lager mat, ja, men da tar jeg med meg mat til festen. Mens du er bedre på noe annet, så da tar du med deg musikken. Så jeg tenker, det er noe med det der igjen, at man må kartlegge og finne ut hva man er god på. Ja. Ja, og det tror jeg, og det er det jeg prøver å si også, at vi spiller jo fotball, ikke tennis. Og det synes jeg at lærerne blir ofte veldig tennisspillende for at man er så alene i jobben. Det er derfor at det å jobbe i NRK er så tilfredsstillende, for du hele tiden jobber i team. Og jeg forstår jo det med lærerjobben er jo en ensom jobb, for at du har ikke tid til å jobbe så mye i team med andre. Men det er noe med det der å prøve å knekke de kodene der i forhold til hvordan man kan jobbe tverrfaglig. Ja. Jeg lurer på, hvordan kan vi som samisk lærer bruke denne kompetansen din til å... For at jeg synes jo samisk... Synliggjøre. Ja, men samisk kultur og samisk kultur som er altomfattende, som er klær og musikk og med tradisjon og historie, er det mest interessante med hele Norge.
At jeg synes jo det, at den stoltheten der, jeg så lei av å høre om alt annet mannskitt om hvordan vi gjorde det før, men jeg har lyst til å liksom sette strek og gå videre. Jeg vil ikke høre, for jeg tror det planter seg i folket også, den skammen eller hva det for noe. Og det det samme som jeg også, hvis jeg skulle gå bare, altså, når jeg får hele tiden høre fra mamma dem at, ja, på 60-tallet så sto det i Aftenposten at ikke negre og nordlendinger får bo på hybel her, ikke sant? Og det sånn, det gidder jo ikke jeg for å drasse på. Og det jo noe med å bare prøve å gå videre og sette strek. Nei. Ja. Nei. Ja. Og det sånn som Mari Boine åpnet Bodø kulturhus. Hva i faen det som kommer da? Ja, nå skal dere høre, Nils Gaup har laget en film om noen som ble slått ihjel. Og her kommer sangen om noen som ble slått ihjel. Jeg ikke interessert i noen som blir slått ihjel. Absolutt, ja. Helt enig, ja. Og gjennom det så tror jeg at vi bygger troverdighet. Ja. Hvis det blir litt sånn at vi bærer litt av det negative i oss selv, så formidler vi det. Non-verbalt. Ja, og det jeg også tror at men igjen så tenkte jeg med Grand Prix, for det var jo noen som ringte til meg og så sier de, du gal? Skal du slutte å jobbe med Anne Lindmo for å jobbe med Grand Prix? Du mistet jo all kreden din. Så sa jeg, hva i faen kred for noe? Hvor mye kred har jeg nå? Og hvor mye mister jeg? Og hvor mye får jeg igjen? Og hvordan, altså, det ingen som kan svare deg på det. Så denne stoltheten, det var jo bare noe som jeg laget selv. At vi skal være stolte av arbeidsplassen vår. Og selvfølgelig, jeg så jo Guri skjemtes jo for at alle de andre skjemtes. Jeg synes det veldig fint akkurat med de fremsnakket. Jeg heter Lille Tove Fredriksen. Jeg fra Porsang, men jobber i Tromsø på universitetet der. Og hun, Oda, som har samisk på videregående, hun nevnte noe i sted som veldig sånn her sentralt akkurat i forhold til det å ville lære seg språket som han har mistet. For hun nevnte det som mange føler på, at det noe som veldig sårt i forhold til identiteten, og det man kunne snakket sikkert en uke om akkurat det der. Men det en ting, det går an. Og alle som underviser her, underviser jo i samisk språk. Ja, så det språket altså kommer i kjernen for det man holder på med, og det ikke bare et fag, det noe som hjertet på folk. Og det her såkalte traumene som mange snakker om, man har mistet, det med fornorskningspolitikken, all det skammen og alt det der. Ja, greit, det var, vi vet, vi må lære den historien, det greit. Men hva så? Og så får man høre, vi som på en måte jobber for å fronte språket, man prøver på internett, altså i de her sosiale mediene, og så får man der, nei, kan ikke dere skrive norsk? Vi skjønner ikke. Ja, til slutt skriv engelsk om ikke annet, men skriv norsk, for vi forstår ikke, vi utenfor, dere undertrykker oss. Da får man, og det en ting, og så har vi nordsamisk som den største språkgruppa, og så kan man føre liksom neg fra andre. Ja, men dere undertrykker lulesamisk for eksempel. Og så får man den også innvendig, og jeg blir så forbanna. Du kan si det, det ikke noe elever her. Men jeg blir så sånn, ja, og hva så? Vi må levne det der, for det går an, og jeg kaster ikke stein i glasshus, for jeg har gått den der veien selv. Så jeg vet hva jeg snakker om. Men det mange andre som har gjort det. Så liksom, få opp stoltheten, altså statusen, for språket, det vi som på en måte forvalter det her, det vi som må vise det her, det vi som må fronte det. Og da må vi søren ikke få det der, det neg bestandig om at nei, men snakk norsk, for vi forstår ikke. Greit, men betyr det at vi skal holde kjeften og bare sitte rundt kjøkkenbordet, hvor det er bare andre som forstår det, at det skal høres. Så det går an. Ja, og så synes jeg også at man kan stille krav til sånn som NRK, som nå blir mer og mer nisjet. Sånn at det var mye mer samisk kultur i min barndom, for at NRK hadde et monopol, og ikke la samisk barne-TV på NRK3. Så jeg så jo mye mer om samisk liv og sånn i min barndom, og det synes jeg er veldig rart at det er forsvunnet, at ikke det er mer politisk om det i medieverdenen, at det samiske kulturen er liksom forsvunnet fra Rikskringkastingen.
For at de har fått egne kanaler. Nå kommer det sikkert Sápmi TV, sånn at man kan velge det helt bort. Ja, flere spørsmål eller kommentarer? Da skal vel jeg kjøre på flyplassen hvis jeg skal rekke. Ja, da gjenstår det bare å takke han Per Sundnes for denne inspirerende forelesningen og reiser. Så er det opp til oss å løfte oss selv. Ja. Ja, du setter mål, du må lage ordensregler, du må gjøre sånn. Jeg skal sende dere, jeg sender deg en kopi av alle. Jeg har dette punktvis. Ja. Så får dere jeg tror vi er nødt til å avslutte her og nå. Og så vil jeg jo selvfølgelig takke deg også for at du tok deg tid å komme hit. Veldig hyggelig å få komme. Og så har vi da gruppearbeid etterpå, hvor vi kan bruke dine ideer og inspirasjon du kommer med, og liksom komme ut av de her tankemønstrene vi har hatt hittil. Takk, takk. Ok, Allogito, jeg har en gave til deg også. Da får du gå rundt med denne t-skjorta hvor det står samisk skrift på. Sånn at det er fra Lokkangot. Og du har oversatt den til meg. Ja, det står kanskje ikke på. Nei, hva det betyr? Hva betyr det her? Hun tar den. Samigella buokait. Juradagis njalmis jegielas. Samisk i alle hva? Alles tanker, alles munn og i alles hender, eller hånd. Da får du gå rundt med den her i NRK overalt. Det er jo NRK-farge også. Ikke sant? Og så har du da kalendere. Fantastisk. Nils Aslak Valkja med. Ja, supert. Tusen hjertelig takk. Lägg där på unna bottochi kun mun tänne olemassa että piilamelde. Viht logi minuutta. Tälle Liisa Bolja seijäristen zombi. Ja oudan puhtiba. Tamanjelle oli ofko paragu. Ja tälle hoida halassa mil hoi angiri meldi ja puhtit. Idee ja juurikin mommi saht para kouluskouluun. No me aina eli logi minuutta kähtsä. Och mille lohkan kautta tällä jorkolla me just teimme mitä arpasi kolle pakallin den norra skola outanahtin projekt med apostdirektorats. Mun muulu joppilla holu ära poliitinkat. Ja det että hasa hosat mä rahkalit ja buudit pedagogilas materiaalit että haina sitä mausulas vuoda miessä jorkolit samikilli. Tätä nanne ja outti da min kiela. Mutta tällä meikko tekkär puudiparkkui pitkä johtui ja prosessit. Ahte muiste min saamikielakit alkureis. Mun on odjo niinkäs logi minuutella siitä muuhun jalani humma. No mun eskevara jo tatsen saami lohkan kohtas. Tällä saami alla skola kuhki kiehtä servolahki. Ja muutamin saahten lohka mun on saametikki kuhki kiehtämät. Tämän tiitti, kun saamme tekee ruhtailla mikkiä. Är det här adan? Charlin kotti parkkumaan mi parakat net samots. Att det har mi olahit ahpehedjiä. Mallet huimausulotjut. Mille vel mausulos apaht houtsparakuja johtui. Tällä vaikka määrin eskuulagan projektit, kun mahtodepartemanga, apostdirektorata, fylkamannit, fylkasohkanat. Kun pitchet projektit johtui. Että muistaa, että ei skarpena saamelaisista lekkikimas vielä. Teitä karksitte mai pitch johtujen. Että hialo telemannan jahki kuhtiakin. Hops, ei saamelaisista lekkikimas. Tälle muhtiin tappe. Mille riikää raskan ja saamme tikki tohko pyssin. Manaljataan ja väittä miindi lepfohon vajaltuhtamin. Että pahta lunttolatset. Että juokkaava kun vekkar oddaa projekta pahta. Tees läykkalain jouka. Yes, saamella tsikkalka muistit. Ja valta farrui alkkureis. Tällä huita halusi mausulus mikkiä. Ei puuris pahti outsparkkuja johtui.
Mustuisi kuokte outa märkädas. Mun tiedän, että Kari Eskina mun hidan oppalasasi oppaplanin. Että kalka revideriut. Muistiko saamella chitakki viide? Nope. Miisette mihiä johko steppet. Tiileppe vajaltuhtamin. No vois karapalet. Ne kaljelte jurar mus päässä petmeltä. Ja tällä tämän noppe projekta, mutta tällä jo apostrik trakta happamanna. Tällä että mi outti vahkude almustuvui. Tät olla lohkan strategiat. Mait staataminister tuolla jäljellä lokalla. Muistiko saamelachi tohko poutit? Vai eikö saamelachiin läht lohkan ja challin vattisuolet? Ja mun jutsun, että heikko vuoruhit, partni ja minoriteetit. Ja tälle mun valjalle minoritetta. Ja eikon paikki hiedjon tohko miltä. Joka lakki. No, että mun mielestä se hyvin mielenkiin, että jos kuulet, että on tämän pieralas. Ja mun kalan lämmä hävekkärä, kun piera. Mun on vähän hävekkärä juo olmus. Juo mun kal sahten seuraavat. Jos tiedät, muus outsparkku, juo mun kal sahten seuraavat. Justiis ruhtaavalle. Että ei kal aina servan. Outsparkkuja. Mutta työskin mun sahten vähkin kautna ruuvait. Mutta mi lohkan kautta siis kähtselit lähui juo. Mi seuraava mi haalidit outsparkat. Mi haalidit saami ohpai puppore musa. Ja niin mi kähtselit olahi ja vähki takukku sahtit. Että teko tämän firmalla kamet. Eli ingeranna geringisti Jan Henri kuoktiega aiki. Loga epki sahti. Ähkö mi har sahti joka lakki bitsten johtu. Mi määrin okei, logaimet. Jan Henrille rahkan kjelkadämä. Utredning för samisk lärarnätverk. Ja min okei, mi kuppe, mi lock, mi sahti challin kotti ja rohkalla ruoai sametekis. Ja nu mitä käymme hoitsi, mi kolot mo jodi tuha. No tällä firmalla jousa. Ta fyrtte lähti akkar voitna ha kun on pieras. Taas leijat. Mikä tosta hää patsili pitsti mihtut. Ja ve. Yes, ja mikä olait. Ja tänä ämpö tosta lock. Juo, mi olait kun teikin omasta lohka, mi joulahka, tien kanna mi kähtselän tii, mä outhieki, tuon outhieki, iäle vitsa. Tien sä kähtselikin. Mutta on, että jes, mi olait. No taas tohko reisleen mun, Anni ja Piera, mille juo olomut. Olo kiihto. Ähkis järjeltäkään mun. Tukal hui heitti ja alkal maarahanna ja Spørsmål järeldagat. Snjatsaastal tonne Jaa. on just jahko. Mä sun ne vastaan. Täällä noppi väli tossa. Voistin aikunda, että joo, mulle mä joo olmus. Ja det mun parkan fylkemännen luhte, että jutsen dvärjutan Lisa kun halledan outsparukubirra. Ja Lisa väl namn tiden direktorat tällä mannan, mutta fylkemännen beles mai vainit, että direktorata ja vara departemanga valti ämpö vuotti min hastalussa tappedavin. Tikit. Lähkö ära? Maarahanna ytsäkku hämmekiel. Mun mielestä mä huipuudella, kun tähän pohtan johtui. Mun tiedän täällä, kun saametikin tuolla teitte skolakonferenssi, mannekarttikonferenssi, tälle määriduun johonkin nuppi jagi. Ja det mun jutsulen tänä, että kun lähkär puolen organisationille pohtan johtui. Ja lohkan kohtasille färustas. Että kun tässä ähtä lyhtsä nuu, mun haastella neidän outti kollegai, että johonkin jagi saametikin jolluta ruudaa takkar seminaarit ja konferenssi, kun skola katseltakaan pohtaa outon. Nuo takkara sahtasi det tuolla johonkin jagi. Kun tämä lää, että ruhtaa sähkö pyrää sähkö. Että takkar formalle shorts bara kun shadda jo alle farka koska lohkan kohtaa ja nätsam ja det sametikki ja fylka ja det härait.
että mitjohkaa johonkin bonus, tai niin kuin resurssi pitää saada, ja aikki pitää saada, olmui aikki pitää saada. Kun mun ainen tämän, että maanaikätte täsis, tälle hui ollu tahkon, tälle mun personilla sai, mutta tälle hui ollu tahkon, tämän mannimus puolva mille mannan. Ja mun ainen nähte skolas, tälle hui ollu hastelusat, saamikielen ahpussi. Ja tämän persi, jolloin häikki tässä johki jälki tuolla takkar skolakonferenser, skolaseminarer. Ja den sahte mankalahka jutsolla mä jätte outakihti sahte skoolikon ja suohkanikon. Lämmästäkään outakihti parko johku ja päden säpädet teemalle määriduon. Ja että te olemme päässä juurikin kun vähän rahkanit. Joo, kiitos. Det borde juurikin hauttas lägo, outskäras. Mun aina mi fohon kartsahalta aikai. Täällä huippuori juurikin marhannas ja mi lohkan kautta vielä aktanut lohkoi seminaara tuolla tänjäkin. Mutta märksä ousta johonkin maailman. Mä olin hieskulle, fatmasti hieskulle holmus. Ja täällä evalueringskovi ja tänne huimausullisesti täytipet, tässä sahtipet pukki saavaltakai maittii tarpset. Makkar kyyssai, makkar seminaarit tarpset. Ja mikä se oli tämän vältä puhtiin ja ollaan suhtien saavaltakai. Ja mun saa näillä joulusta, tällaista joulusaavaltakai hetkiä. Ja hi ollaan sun voi ämpö just saada saamikilli. Täällä ei paus. Joo, kiitos Liisa, kun tuommoihasta pahtit. Ja puoli juulatakaistana, että tuonne meitäkään juo olmusta, on paljon juiskista farri. Tunnilla meskäänkkalaa, ja lohkaan kohtaatja. Tunni kalkan. Mun niin laavakut kalkat. Aha. Kivan teillä maalla Hanna, leiko? Kan mun valtanta. Valtan. Oulu kiihtu. Joo. Ja kiihtuessa on lohkaan kohtaatja, millä hodjon tisvähki. Mulla oli tietysti missä veijolas takaparkkuudella, ehkä mihin hahpäjit. Kouluin parkkuin ja tällä hui tehällä se tarpudan vähkäimät lohkan kohtas lää adamikkiä. Täällä mun aina nähtää login minuhtas sillä lunch ja mun haalihti näikki käyvisät. No tämä on mun täällä eftana, että manna behirskul jafkuja ja täytyy pehtään jauhkopalko järjeltä kait tälle challan saamikilli ja taadokilli. Tällä landihte ahte voi mi tiehti mai mi outskuulikalka palka ja vuorohuit. Tämä min parkkus ja tällä meitä aina mi ajstaan tämän min daimaplanai melde. No täällä hoidehallas tiedut matisle mikkiä. No just det valde bettä jauhkuja nuko mun eftoineske ja challi bettan pahpiri. Ja adebe mikki ja mitä nu tal lohpait. De man har lunch ja adebe marhanne ja tänne det vastalusait. Det går porre eftus. Mutta ei illessä plenum mitä ei voi taas. Det monin haalihan tinaikki kun on huolikimen ja. Okei. No että mi jos outskelle järjeltä kommentarer että mi valtal. Muilla mi bara valde lunch, juohkas, jahkui ja loppusaakastella poraadettiin. Ja adebe bara marhannai, skovi. Mi tälle mikkiä fas aukin. Vi har också fått en tillbakemelding igår. Folk som är på streaming har sett på streaming att de inte får spørsmål, så därför har jag lagt den fram nu. Och det är väldigt gott att de som ser på streaming också ger tillbakemelding på hur de gör detta bäst. Så jag är väldigt tacknämlig för det. Och logik då vi kanske på streaming. Ja, att det båkat, då mig mahil taas fysiologist melda att Charles Mikki tiedoi mai kommi per palkautskuului. Leiko tuus järjeltät? Liisa la ett diskussion om
No. No tällä sihkari tuossa. Mistä lämmäs on ottanut blokki kyysä. Sihki maanaikkaatti skoleilla, ohtska skoleilla on ohtus ääräikon. Mutta hi lämpö juovu lohkan kouttas Facebook-sittu. Toppa jo huitaa hallassa mausulle sittu. Ja sama netsam. Nuota lää. Että mii tuolla kyysä tjavaht. No, täältä tiedä. Tietty vet puokka. Ja vuolikin haines mellahtuna min netsam firmalahki, kun lohko pitsuita tiedoja ja tiedä sikin meillä on pirra ja me pitsu rohtu siitä. No, että juovu päällä loppimelde ja mitä kähtseli jägi kähtsä vasta äiväli jos mi ajutariakin ja nuka läht saavamme ja aikaisemmin paljon koulutuskuului. Siellä arvostellaan skoviksi. Joo. Täällä me hoidehalassa mietiät mohmi nupsahtet laagit takka lämmi. Tämä on mulle on aina tällä päälle katsaiki. No tällä tiedä mikä saat valt melda nuphavai. No että joukkoporkulle hoidehalassa me tässä pitchumme uhki haiki. No, te päällä marhana johkilla tehty. Te pahpiri ja mun te kiihtaan fas hui ollu kodi valti haikki pahteikka. Ollu kiihtu. Yes. Yhtän tuon järjeltä skovi lähteä, kun arvostelta min kilma vaara.